Og så kommer de inn på radioen i drosje, da kommer de med trillene som er i båret, ut på der. Og de, jeg gikk til drosjen, så skjønte de ingenting, for de hadde fått bilden da, oversendt. Så de visste jo hva som var, jeg hadde ikke peiling på noe som helst. Du hadde fortsatt ikke fått beskjed hva det var? Nei, ingenting. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Kristian Hovde. Takk for deg, August. Vi er oppe på, selv om det er romhjul, vi. Ja, det er alle dager som slutter på G er arbeidsdager. Dag, ja. Perfekt. Ja. Kristian Hovde, du har vært gjennom en kreftreise. Ja. Skikkelig en. Tegn å forklare litt. Ja, det begynner å bli en del år siden nå. Ja. Det er faktisk, ja, det er 14 år siden nå at det begynte egentlig hele den runden der, ja. Hva skjedde, holdt jeg på å si? Det begynte egentlig litt tidlig på høsten. Det ble jo jækla kjei. Det var jo at det ikke var, du orket ikke det du skulle. Slapp liksom, ja, det var mat. Og ikke hatt krefter. Men måtte jo gjøre en skulle allikevel, så det var jo... Var ikke krefter sånn type energi, eller at du ja, ikke klarte å løfte ting? Nei, det var energien. At du måtte hvile mye mer, da. Ja. Så det var jo det det begynte med, og så, men det var jo liksom ikke så mye å styre med, og kanskje normalt. Og så var det vel jula kom, så vi begynte å hovne opp i ansiktet, og du var jo veldig sliten, så vi trodde det var allergi da, så var det jo kastet ut juleblommer og slike ting. Da var du fornøyd endelig, så fikk du ut alt. Du bruker det kortet ennå? Nei! Godt å ha noe lukt i rommet. Nei, så altså, var det jo på nyåret, var det jo da fortsatt, det var jo noe rikere om det var rødda ut jula litt tidlig. Nei. Så var det jo at doktorer, og de skjønte jo ikke noe, fanen jo liksom ikke noe, var ikke noe gærlig. Så var det jo sett på noe, fikk du time da, etter hvert, for du skulle på undersøkelse av kroppen, og det var jo litt frem i tid. Jeg måtte jobbe som det var egentlig hjemme, så det var jo det at du hovna opp mer og mer i ansiktet, og ble mer og mer kjei. Ja. Så du kvilte jo i fjøstelet da, men det var liksom å komme seg ut av arbeid, var det som egentlig var da løsnet opp litt, at du var føltere bære, men du måtte jo midt i mjølkinga, så måtte du legge seg ned og sove en halvtime egentlig, for at den skulle klare seg gjennom. Ja, var, altså du klarte ikke å fullføre skift? Nei, klarte ikke det. Satt jo i bobcatten og sov i foringa, for du klarte ikke mer, du ble sovna. Ja vel. Og så var det mor min som kom innom når jeg drev i fjøset, og da kjente jeg nesten ikke at meg, så da hadde jeg hovnet opp så mye ansiktet. Og det var slik at jeg måtte støa meg opp når det er mjølka, så du liksom måtte krabbe opp på siden på kua når du satte på mjølkemaskinen. Det bør jo etter en tidspunkt gå opp et lys for deg, at noen må ta tak. Ja da, men du hadde jo vært at lega, og de hadde jo sagt at det var liksom ikke noe gærlig. Og så, ja, det var vel en torsdag morgen, ja. Og da ringte jo mutteren ned på legekontoret og sa at jeg måtte få time. Og så jeg kom ned på der, og doktoren fleipet litt, så han sa jo det at nå turte han ikke noe annet, da sendte meg videre til sykehuset, for mor mi hadde ringt og brukt kjeft på han. Så ble jeg sendt til Hamar, og da var det jo noen bilder der da, han sette jo litt på torsdag. Og så fikk jeg beskjed på kvelden at jeg lefte han, at jeg ikke kom med meg, at det skulle være til dagen etter. Så da var det jo ringe og få noen til å stelle i fjøset. For du hadde jo kua som skulle mjølke, så det skulle gjøres der. Så lå jeg på gangen på, da var det jo kreftavdelingen lå på, jeg tenkte ikke noe mer over det, at jeg lå på en seng der. Og morgenen kom, og så var det ikke noe mer, så hadde jeg ventet på å få komme hjem, det var det jeg skulle gjøre, skal hjem til arbeid. Og så ble det innkalt til et rom der klokka 3 på aftenen. Og da fikk jeg beskjed at jeg hadde fått kreft, og at jeg skulle videre rett til radiumen den dagen. Hvordan kreft hadde du fått det? Da visste jeg ingenting. Det var liksom, alt datt jo bare ned i hugget på en. Mm. Jeg var jo der, hadde ikke peiling på noe som helst. Så ble det da
og gå ut og ta noen telefoner da. Ja, ikke sant. Kjæringen var på vei hjemme fra skolen da, så du ringer og liksom forteller deg, og så hadde en time på med at jeg skulle pakke, og så skulle du videre til Oslo på radioen min. Da raset livet litt. Ja, du rekker ut og så er det jo å ringe mutteren og fatteren da, og prøve liksom å fortelle deg. Og de kom inn på sykehuset. Og så rekte ut noe annet. Du, Trine var jo fikk pakka med sin og en bag. Og så ble vi satt i en drosje. Og så sendt til Oslo den fredags efter. Så da skal du jo prøve å ordne meg både å ha noen til å stelle. Så jeg var jo gørheldig. Jeg hadde jo broderen, og jeg hadde en som avløser hatt meg. Som da kunne stille opp og hjelpe til. Mhm. Og så søskenbarnet mitt tok sitt av snørødinga som vi hadde. Og så kom de inn på radioen i drosje, da kom de med trillene som er i båret, ut på der. Og jeg gikk ut drosjen, så skjønte de ingenting, for de hadde fått bilden da, oversendt. Så de visste jo hva som var, jeg hadde ikke peiling på noe som helst. Du hadde fortsatt ikke fått beskjed hva det var? Nei, ingenting. Annet at jeg hadde kreft, det var liksom... Mm. Mulig de prøvde å forklare meg på Hamar, men jeg hadde ikke fått inn noe som helst, for det var... Rimelig kaos. Ja. Så... Vart du kjørt opp avdelingen der, og så skjønte jeg vel litt på lørdagen da, at det var... For da skulle vi ned og ta ryggmarksprøver. Mhm. Og da var det plutselig fire spesialister som egentlig hadde fri, som da hadde kommet inn på arbeid på lørdag. Og så er det jo da bildetaging, og så er det i gang med blodfortynnen, og så får vi beskjed om at det, på søndagen da, at da er det, hadde ikke kommet inn, og hadde kommet inn, så hadde det liksom ikke vært noe. For da har den lymfekreften som sitter i brøstregionen bak hjertet og lunger, ja. Den hadde vokset seg så stor, så det hovedpulsåret var 1 millimeter stor. Oi. Så det var grunnen til at det hovna opp hele tiden i ansiktet. Og en manko på energi. Ja, så den sperret for at blodtilførselen opp da. Yes. Så det var da at når jeg leia og arbeidet meg, så gikk jo pumpa og jobbet mer. Men den var vel da redningen på at jeg hadde da fikk sirkulasjon på det. Hadde løgget mye rolig, så hadde du antageligvis ikke hatt sirkulasjon nok og koagulert. Og de sa det inn på sykehuset, da. De hadde jo kommet med båret, for de hadde fått sendt bilder, så de trodde jo at det var ordentlig prekkert. Ja. Så, men alt gikk så fort, for da var det jo inn på fredagskvelden, ja, og så var det jo prøvetakning å ta ut av svulsten og slekk på lørdag. Som begynte å operere allerede da? Ja, det ble litt operasjon, for den satt så vanskelig til. De tok ut fra dyrken da, for å vite hva de skulle bruke i behandlingen. Ja, sånn der kikkehølsopplegg. Ja. Ja. Så da var det jo behandlingen allerede i gang på onsdag. Så det gikk jo så fort alt da. Hvordan så fremtiden? Fikk du noen beskjed på dette fikser vi, eller var det touch and go? Jeg spurte aldri. Nei. For meg så var det liksom at jeg hadde funnet ut at det var gærlig med meg. Så jeg tenkte jo aldri søkt på, eller hva det var ut av bivirkninger, eller hva det var for noe. Det var jo bare å henge med, ja. Og bli fresk, at jeg hadde ikke støen til dette helt tatt. Så det var jo, det som var, så det var jo, og du fikk jo beskjed om at det var jo sjanser for at den var, vart steril, alt skulle jo drepes. Ok. Så det var jo inn i, velferdsrommet, så noen så fint kalte det, så det ble jo, selvlifta ble utsatt en dag for at den skulle prøve å få gjort sånn, skulle sikre eventuelt muligheten til å få unger. Åja, oh, ja, som frøsene gjør det. Ja. Ja. Så der var jo, kjørt av gårde med en drosje fra radioen til Rikshospitalet for nedfrysning. Ja. Så det var jo litt forholdsvis komisk sånn sett da. Ja, men tanke på hva du driver med daglig, så, ja. Så er det avvel. Avvel, ja. Ja. Så, nei, altså, da var det jo gang på onsdag, og det var jo da selvgift, og det var jo, de kjørte jo på med noe ordentlig greier, for det var jo, da var det jo, kura var til 3 dager, så det var jo onsdag, torsdag, fredag. Og så du opplevde en sånn selvgiftskur? Første var jo for så vidt grei. Mm. Altså, du fikk jo inn i armen. Ja. Jeg fikk såpass mye, så jeg drev med meg til å utstyre der fra 8 til 5 om eftan da, i 3 dager.
Da blir jeg ganske lei. Ja, du prøvde jo å se på TV og alt da. Ja. Men det var jo, Trine var jo med inne i Oslo også, og det var jo nesten verre for henne da, som skulle prøve å sitte og se på at det der, det der, det der. Ja, ja, ja. Og så prøve å oppmuntre at det der, og holde kontakten med deg utenfor. Ja. Hadde du unge på den tiden der? Nei, hadde ikke det. Nei. Hadde ikke det. Jeg hadde jo... Vi var, ja, vi hadde forlovet da, så vi skulle jo gifte oss det året. Mm. Så det var jo, kom jeg vel hjemme på søndagen, eller lørdagen, var det jeg var sent hjemme da. Så jeg var der, og så var det hjemme, og da var jeg hjemme en døgn, og så var det ordentlig dårlig. Og da var det innatt på Hamar sykehus. Ja, noe ordentlig dårlig, det vil si. Nei, du var, fikk jo feber, du lå bare rett ut, så det var jo innatt på, var på, inn på intensiven på Hamar. Og så var det jo selvgift hver 14. dag, for du kom jo uttatt da, etter du var inn på søndagen, så var du uttatt på tirsdag og onsdag, da begynte kroppen å komme seg igjen. Og så var du hjemme, og første gangen så var det jo greit, du var liksom ikke noe, da begynte det ikke å skje noe. Nei. Sånn du merket selv. Så var du innatt hver 14. dag, da var det jo tre dager med kurer. Så de på Hamar, de måtte jo jobbe lenger, for kura var jo, såpass lange egentlig, så det var inn når det åpnet, og så var det jo, men det var jo noen fenomenale damer som jobbet der, det var jo. De klemte på. Ja, det var jo, du fikk jo både i Oslo og, der, og den kreftavdelingen på Hamar, du fikk jo følelsen av at du mer var på et hotell, med bare litt annet antatt. Men det var jo den biten med en selvgift av dette her, at du, de skjønte jo fan ikke ut egentlig hva det, for jeg var hver søndag så ble det innatt på isolat, for jeg ble så dårlig. Ja. Og så var det jeg på sykehuset som begynte å gruble hva det kunne være, som gjorde at det derfor de trodde det var at de ikke tårte behandlinga. Ja, ja. Og før siste runden, så da tok vi prøver til vattnet for å se hjemme. Og da viste det seg at det var E-coli i drikkevattnet. Oh, herregud. Som gjorde at det er når du da var helt nedbrutt. Så kjæringen tålte, men ikke du? Ja. Så det var da at jeg hadde ikke hatt noe i kroppen som stod imot dette der. Så du ble rett og slett da. Først fikk du selvgifta, og så fikk du E-coli hver runde etterpå. Det ble litt overdådig. Ja. Så men det var jo ikke godt gjort at noen tenkte den tanken da. Ja. Så det var liksom alt mulig rart. Vi først trodde om at det ikke tårte noe sprøyte som vi fikk da, som du da skulle sette på lørdag. Det var noe sånn litt ny medisin som skulle prøves ut. Ja. Det var vel et par hundre tusen for den sprøyta, så det var liksom forholdsvis... Den påkostet bonde. Ja. Den var jo da det første rom tok bort, for de trodde ikke tårte den, og så var det en så enkel ting som drikkevattnet. Så det viser jo hvor viktig det er å rent mat og drekke egentlig er for at det skal fungere. Ja, for ofte så får du det jo ikke før du på en måte er ute i sånne ekstreme ytter, ikke sant? Altså, vi kan jo belaste kroppen med alt mulig, men når du virkelig er nede i fortelling, så merker du det. Ja. Men det var jo, jeg husker jo som det var i går, den siste selvgiftbehandlingen, for den var, altså du visste hva du hadde i vente, det var jo for så vidt greit du, ja, hvordan føles det når du får... Altså, mange prater om du blir dårlig av det, på en måte. Ja, du... Det er gift, altså. Ja. Nei, jeg var jo helt ferdig mellom behandlingen. Det ble for hver behandling, så ble det dårligere og dårligere. Ja. Altså, det var... Første runden, så var jeg ute og prøvde å gjøre litt, og var slik, altså. Ja. Og gjøre det du kunne. Men det var jo slik at du... For å komme meg... ut så måtte jeg hvile en halvtime i trappa bare for å gå fra sofaen. Yes. Og så var det å klæ på seg, og så var det hård dag å komme seg ut i fjøset. Da begynner det ganske ekstremt. Så jeg satt jo i trillebåra i fjøset og så på dyra og en Tore som stelte, som da, så det var liksom det som var å komme seg ut der og så se hva han hadde. Og så og det var, du følte deg så jævla høy i hatten da, nei. Nei. Så det gikk jo egentlig hele dagen, gikk jo med til dette der, og så, og mat, det var jo skogsbær, yoghurt og cola.
Det var det. Ja, for det, alt smakte ernstløst når du drev med selvgifte. Alt smakte som blekk, og var, alt var helt... Var det rar smak? Ja, helt rar smak. Så cola og skogsbærjoghurt var egentlig det som... Funket, som smakte noe av det likt, ja. Har du sluttet på det nå, eller? Nei, jeg fortsatte. Nei. Det er cola. Ja. Kaffe, det har jeg ikke... drøkket, det prøvde jeg da, det smakte så jævlig, så det har jeg liksom aldri startet å drikke. Yes. Så det er liksom, alt blir smaksanser, alt blir helt ernstløst. Ja. Lenge varte den perioden før du på en måte ble frisk attmeldt da? Nei, det var jo da siste selvgiftsbehandlingen, det var vel da i mai, og da var det, da begynte du å gå på syken, vet du, for du visste at du var dårlig for hver gang. Ja, du gruer deg for å gå inn. Ja, ja. Så jeg kommer, jeg spydde noe så jævlig, og det var rett og slett at jeg var så, du var så nedkjørt at du visste hva som var å vente. Så, og da var det jo skallet fra topp til tå, og hadde jo gått ned, var vel 60 kilo. Oi! Så, og nå i dag er du... Ja, snøtt det, ja. Så, nei ja, så, der, så det var da, var det jo var det selvgift hver 14. dag frem til mai, og så... Så hver 14. dag så kjørte du på det helt fra juletider? Ja. Ja. Fra 26. januar var det jo vært kjørt inn. Mm. Så det var... Og så var det jo inn og, til Oslo og til ny scanning da, etter du var ferdig med selvgiftet, for å se hvordan det hadde vært. Og da fikk jeg jo litt slag i trynet, for da var det jo fortsatt der på stråling. Ja. Og stråling, det er rett og slett at de stråler det området du har kreften i, er det det? Ja. Men hvordan klarer de å styre at de ikke stråler hjertet og alt annet da? Nei, det var det som var, at det, da var det jo stråling som skulle i gang, og det var jo 30 dager. Ja. Og da skulle de jo inn på radiumen, så det var jo å vare i Oslo egentlig som var det, og den strålingen tok jo et kvarter bare hver dag. Ok. Blir du dårlig av den del? Ikke på den måten. Nei. Men da var, det jo et helsevesen som faktisk fungerer. Altså, jeg var jo såpass at jeg kunne like gjerne være hjemme, som også sitte der og ta opp et sykehusseng i døgnet. Ja. Så det var billigere for samfunnet da, å sende med meg drosje til Oslo hver dag, ja, enn at jeg skulle sitte inne der og vente på det som tok et kvarter. Ja. Og så egentlig... Ta opp et seng eller noe? Ja, ja, ja. Så jeg var jo drosjen i Brumunddalen, var jo da opphatt meg hver morgen klokka 6 i en måned, og så var det rett inn til Oslo. Og så var det hemmet. Så jeg var jo hemmet da, så jeg fikk kunne være hjemme og gjøre noe på dagtid for så vidt da, og slik sett. Ja. Så. Men det som vi pratet på litt tidligere her, altså dette med å... når du får en sånn type sykdom da, ja, så er det langt mer det mentale å klare å se positivt og se fremover. For det er ganske, hvis du havner i den båsen at du gir opp der, ja, så tror jeg det kan være ganske tøft å få det til. Det er nok alt å si. For min del så var det ikke noe alternativ, for at jeg hadde så mye. Jeg var i gang med byggingen på nytt fjøs hjemme. Altså det var så mye planer, så mye som skulle skje. Ja. Så du hadde jo ikke, det var jo ikke annet, det var jo bare å bli freskatt. Ja. Det var det som var det som skulle skje. Så det var jo, jeg så jo dem inn på der som la seg til, og det var jo to damer jeg fortsatt husker som satt og drakk haifinne til, som var inne for lungekreft, som de satt og røyka som noen svamper og drakk haifinne til, for de hadde mer tro på det enn en behandlingen på sykehuset. Ja. Men det var jo, De sykepleiere som jobbet på radiumen, nei, det var helt, helt vanvittig. De damene, hvor pågangsmot og blid de var, og alt som var, det var liksom, du følte rett og slett at du var på et hotell der. Ja. Så, men det har nok alt å si også, for at det, de skal bli freske av de som er der. At det er positivt rundt det? Ja. Ja. Men... Nei, ja, det er... Har du tenkt over sånn nå i etterkant da? For altså, kreft kan jo komme tilbarsatt. Vi skal jo ikke sitte og prate sånn her nå i juletid, men er det noe som har følt deg, eller har du på en måte bare sagt dette er jeg ferdig med? Jeg forholder meg ikke til det. Nei, det var jo... Du ble jo ført opp i 5 år. Da var du inne til halvårkontroller og slike ting. Ja. Så fortsatt er det jo slik at det området i brøstregionen her, det tåler jo ikke sollys på den måten. For at det her jo... Da ble det jo så svidd under...
under den strålebehandlingen. Ja. Og hjertet ble jo også svidd en del, så det, jo, det går jo på det litt rundt der også. Ja. Så det jo slik at du merker det selv, med, hvis du har lys t-skjorte på, så merker jeg det, da blir solbrent før i det området der. Gjør det? Ja. Så det jo rett og slett at pigmentet har fått seg såpass juling. Ja, for det strålingen, det dreper celler rett og slett, ja. Er det? Men det er ganske slippery, for rundt hjertet det er en del ting der du skal ikke drive og kødde med da. Ja, det er det. Så kan jo snakke om utstyr som er innstilt riktig. Ja. Den svulsten var jo på størrelse, var det som var da, at den vokste så fort. Og var så aggressiv, så han vokste jo fra å være usynlig nesten. De så den i sånn 5 millimeter. Det var ingen leger her som så det egentlig, når det de første bildene som var tatt. Til å da dekke 30 centimeter i diameter. På. 30? Ja. Så han dekte jo, lå jo bak lunger og var liksom, presset jo på alt som var der. Yes. Så det var, og da var jo voksen jo på under en måned, så voksen så fort. Så det var liksom, tida var jo bare akkurat til at den ble berget, egentlig. Ja, for dette måtte være rimelig close call. Ja, det var akkurat. Akkurat. Så, og det gikk jo på blodfortynnet da, i 5 dager, for at de ville turte til å starte behandlingen, på grunn av at det var for trångt i... Antidsalen din var for dårlig, rett og slett. Ja, at det var at den presset på så på systemet og hovedpulsåren, at det var ikke... At du måtte få tynnere blod for at det skulle renne igjennom. Tenk deg at det er jo makant eller uflaks enn du får den da. Ja da. Eller tilfelligvis gikk det bra da. Ja, ja, det gjorde det, så det var jo... Nei, altså det var jo oppfølging. Nei, så sto du her egentlig da til 5 år, og så sto du litt sånn i et vakuum, og da var du fresk da. Og da er det ikke noe oppfølging etter det, nei. Da er du ute? Ja. Ikke noe mer? Men da må jo tære litt på skalla di også. Altså, klart, nå er det galdbruket, jeg er litt halvføre, så det er ikke jeg vant til å gnu på, men du må jo ta noen runder med deg selv. Altså, og føle seg så maktesløs. Altså, du, fra da å være en aktiv brøttpeis, som er oppe om morgenen og gnur på, til at du ikke har energi til å gå ut trappa di om morgenen uten å sette deg ned, og så legge deg i hendene i senga til noen andre, og så må du bare høre på dem. Det er jo en rimelig sånn hjelpesløs situasjon å være til da. Det er jo ikke der vi har utdannelsen vår selv, så nei. Det er ikke så rett å forstå hva de driver med. Nei, det verste var å se unger som var dårlige. Det var liksom, ja, for du var jo på avdelingen ellers der, ja. Ja, du så dem nede. Altså, du så, det var jo, jeg havna et sånn et vakuum egentlig på sykehuset. Okay. For at jeg var jo hverken unge eller jeg var ikke et av de eldre som fikk det. Hvor gammel du var mot noen av 30 da? Nei, jeg var 24. 24? Ja. Og du er ikke eldre nå, det? Nei. Ja. Ung gutt? Ungfor, nei. Nei, så det var jo... 24? Ja. Fy fader for en start på voksenlivet. Ja, altså det var liksom at du da havna der, og det var jo... For meg så var det at du hadde såpass mye positive folk rundt, som egentlig bidro til at det var ikke noe... Det var jo bare å gønne på å bli fresket. Mm. Vi drev jo bygde... Hadde jo begynt med det, fjøset. Det verste der var jo da banken som plutselig ville låne ut peng. Da skrødde de seg jo. Ja. For at du var syk? Ja. Skjønner jo det ettertid, at det var jo usikkerhet der rundt det. Men det var jo, du hadde jo begynt, du hadde jo brukt 1 million på noen som var i gang. Og så fikk du ikke gjort det ferdig? Nei, du fikk jo ikke betalt regningen, du var jo, fikk jo ikke peng. Nei. Så du satt jo der, altså hvem bank skal du gå til da? Som når det er dårlig slekk. Du får ingen som vil låne en peng da, når det er... Nei, da slipper jeg ikke en dør av. Nei, det er... Så da fikk en jo også kjent på hva det var å være blakk opp i hele greia. Det ja, jo, det var et skikkelig blakk. Ja, det var jo... Var det rett før konkurs liksom, vel? Nei, det var ikke konkurs. Altså, du klarte, du hadde jo inntekt da, jeg hadde mjølkua. Så den var jo der. Mm. Men du kan si at det hadde ikke... Men skal du lønne andre til å drive med det, så, ja, så blir det ikke hatt noe? Men det var jo søskemannen mitt som hadde støpinga, og han, heldigvis kan du si at han var bank da, ja. På det han hadde gjort. Han hadde gjort det meste av jobben, han hadde jo støpt hele plata på 1500 kvadratmeter. Ja. Så, men gifte meg skulle jeg jo, det gjorde jeg jo da i august det året, så jeg var jo akkurat fått et hår på huggen og gifte meg. Det har vært bortatt da, men. Ja. Men det var jo liksom... og der hadde vi jo sett av penger til å bruke på det, men
var jo så blakk, så det, jeg hadde ikke forsikringer det, med et halvår der, som jeg rett og slett måtte... Kunne ikke betale forsikringer? Nei, jeg hadde ikke peng. Så det var jo forholdsvis sånn, men jeg fortalte jo ikke at noen. Nei. Så du stengte jo inne. Du hadde jo, jeg hadde fått hjelp av mutteren og fatteren hvis jeg hadde gått dit, men du begynner ikke å spørre etter slekk. Nei. Altså, du står på egne bein og er der. Ja. Og så skal du ha hjelp til å betale regningen, du begynner ikke med slekk da. Så, nei ja, det ble jo... Da har jeg fått litt forklaring på hvorfor du er så forbannet arg. Ja. Ja, det var jeg fra... Vestfar litt, eller? Ja, halv trønder, vet du. Halv... Mora min kommer fra Trøndelag. Ja. Det... I noen tilfeller kan det lønne seg å være arg. Ja, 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 det er kryssningsavl, vet du, Hedmarking og Trønder. Ja. Nei, ja, men det er jo alt å si det. Det er jo å orke å ha noe å se frem til, og så kjøre på. Mm. Det er jo det som er. I den kreftreisa di da, er det noe du har på en måte ser tilbake på nå i dag, og du har tatt lærdom ut av? Ja. Har det gitt deg noe i livet? Det har jo det, men du har jo, du har jo ikke, alt er så travelt, alt skal gjøres, at du setter deg ned og tenker over egentlig heller du har vært i. Nei. Det er det som du egentlig sitter med, at du burde egentlig kanskje tatt det litt mer med ro, også, men det har jo vært kanskje det som var redningen på at den kom seg ut, også, at det var såpass mye å gjøre, at du hadde egentlig ikke tid til det, at du var jo, har ikke stønt til å være dårlig. Mhm. Altså, jeg må jo bare kjøre på, og... men det er jo... Er ikke det en sånn samfunnsgreie nå, at vi har... Nå høres ut som gamlinger, da, men det virker jo sånn at vi går mer og mer dit enn at vi skal føle på ting, og tenke på ting, og liksom og behandle ting. Er det ikke bare noen ganger, bare som du sier, bare kjøre på? Jo, jeg gjør jo det. Nå har jeg jo drevet at man har nye runder nå i år, da, med undersøkelser, der de har hatt noe... Nå sier du om du har kontroll, nå er du jo på en i magaregionen det sitt nå da. Du har fått av det? Jeg har ikke fått av kreft, det er bare vært undersøkelser, og det er noe som noen da, så det er vel en aldersgruppa da, så det er jo, men det er jo et system som du da de sier at de har kontroll, så må de jo bare stole på det. Mm. Men de har funnet etter annet liksom? Eller? Ja, de har funnet nå på tarmen og i magen der, som ikke er som det skal, som de har kontroll på. Ja. Så får de bare... gå til undersøkelser, så det er jo det jeg har vært i flere runder nå med både kameraer og seter og slik at nå siste halvåret. Ja. Men... Det knekte jeg ikke det? Nei, jeg tenker jo ikke på det slik helt at nå, det er jo, du har jo såpass mye som skal skje og såpass mye som skal gjøres. Mm. Så du, det er ingen grunn til å sette seg ned, og så livet må gå videre. Ja. Så du... Og den lever jo bare en gang, så det er jo bare å kjøre på og få gjort mest mulig mens den er her. Ja, og drive med tingene trivs, for du trivs jo å drive med dyr. Du er jo genuint glad i å drive med dyr. Ja, det er jo det som har vært i livet, det er derfra jeg var liten, så er det det som har vært i. Og det var det som var med når jeg var dårlig, og så var det jo å komme seg ut av dyra. Altså ja. Det er jo de individer som man har der, de arbeidskollegaer, kaller jeg det. Ja. Så, som er livet for meg egentlig, er det. For, du, altså for dem som ikke har hørt, du driver jo en gal opp i en skrent. Ja. Si, altså, du bor jo litt avsidig til, og du har litt heftige vinterveger, og det er noe arbeid for å holde disse dyrene dine. Men du er jo kjent for å være den som faktisk klarer å få til en positiv økonomi ut av å drive med dyr. Og det tror jeg også, hvis ikke du har den evnen til å kjøre på og er glad i det du driver med, så kunne du ha drevet gnudd og kjørt rundt med en gråtass ennå. Men du har jo drevet godt nok til at du har fått kjøpt deg det utstyret du trenger og investere i de fjøsa du vil ha. Og det er litt kult, og jeg synes det er litt artig å se, for det er vanvittig mye timer du skal legge ned på det her, og så er det liksom godt å se at systemet er faktisk lagt opp til sånn, at de som virkelig, virkelig ønsker og bryr seg om jobben sin, at det kan lønne seg. Ja da, det kan jo si jeg har vært heldig i forhold til at vi har jo en eldre bror og eldre søster, som ja. Da, men det var jo det som var mest interessert i at jeg er hjemme, og at jeg fikk ta over og drive med det. Jeg var jo en far som var dårlig, slet med helsa, etter å arbeide seg egentlig, og slet med både astma og allergi, så jeg stelte jo kua fra jeg var 11,
så det var liksom, og broderen han tok sitt av foringa og i mjølka og gjorde den biten der da, på, så det var jo liksom å trå til å gjøre noe, men det er dette som har vært, jeg er jo sjeleglad for jeg hadde fått muligheten. Mm. Og så er det jo det som er med at i landbruket her, at det, alt skal bli mer og mer effektivt. Mm. Forbrukeren skal betale mindre og mindre for varen, mens vi stilles de samme kravene for at vi, og strengere og strengere krav for at vi skal kunne gi ut varer. Mm. Og det, er, det som er så fortvilende, så er jo at det er jo da nå 3-4 butikkjeder som sitter med avansen og tar ut midler og tur hele greia år etter år. Ja. Og det er slik som for meg, og det er når du skal begynne i steinrøys oppi der som å utvide fram når du skal leve av det. Og alt koster. Og det er det som er en store utgift, det er jo alt investeringer for at vi skal bygge, for å ha dyra våre inne i det landet vi bor til, der du må ha dyra inne 8 måneder. Mm. Så det er jo... Men du må jo ha hatt en evne, altså for det innmellom så er jo systemet, kall det ikke rettferdig, ja. Og det er vanskelig, og så har du fått utdelt noe kort, og så er det bare å forholde seg til det, og så gjøre det beste ut av det, og der har jo du virkelig, altså om det er på hva du får med, og hvordan du får, altså det er jo ikke mange dyr vi kan gå opp og peke, og du har ganske mange dyr, men du vet hvilken dyr det er, og du vet hvordan tilvekst det er på dem, og du har jo veldig en fin kontroll på dyra dine da. Det er ikke noe på slump. Nei. Det er nyttig til sammen å drive med. For meg så har det vært individ. Det er jo en arbeidskollega. Jeg vet jo eksakt på alle, hvem som er mor og far og avstamninga. Ja. Så det er jo det som er moro med dette her, å drive avl og få fram dem som da er og fungerer best. Og det er det vi driver med i Norge da. Og avle for å få fram det som skal virke best på norske ressurser og den biten der. Mm. Men det er jo... Det var jo muligheten da, i en storfekjøttproduksjon, for der var det jo det dundrende underskudd. Mm. Så det var jo der jeg bygde før, da jeg bygde, og det var jo for å kunne leve av det. Jeg har jo vokst opp der vi har, det var jo ikke noe overdåd akkurat. Det var liksom å få betalt regningen og ha en plass å leve av, det er det som liksom er vært i, det som er vært i. Det var jo sånn det var før, ja. Altså du jobbet for eksistensgrunnlaget, ja. Ikke for luksusen. Nei. Og så var det jo det underskuddet nå, så var det jo bygget for å ha noe som jeg skulle leve av på heltid, som jeg kunne leve av. Og så har vi jo prøvd å utvide dette her for å ha, når du ser hvor sårbar den er da, hvis den blir syk, så er det jo nå å ha såpass jeg kan ha en i arbeid. Mm. Du har litt å gå på. Ja, for det alternativet for meg er at jeg kunne hatt halvparten så mye, men da har jeg ikke mulighet til å ta fri helt tatt. Nei, da er det mer sårbar. Ja, Så det er liksom å drive så du kan ha... Så du har en som er på fulltid, eller? Ja, en på fulltid, ja. Ja, så bra. En meget dyktig en. Innlandets heftigste burger, Silveren, får du kun hos Silverok. Silverok ligger idyllisk til på Nes, midt i Mjøsa. Og da gjør det jo at du kan reise bort på ting, og du kan utvikle det du har, for at du har interesserte folk med deg. Mm. For det... Arbeid er det samme. Det er liksom, du har dyr, du har det ansvar, så det er jobben må gjøres. Så det er jo det arbeidsdager som er oppe i 20 timer hvis det går som det skal. Det er jo... Ja, innmellom så smeller jo en ting, og så må du bare... Ja, ja. Og nå er det sånn, for de som ikke har drevet på jorda her i Norge, så er det jo, vi er veldig væravhengige. Du skal ha inn gras, du skal helst få inn de slotta du skal ha inn. Ja. Og er det fint vær, så må du klemme. Ja, ja, ja. Det er ikke noe å vente på da. Nei, og det er jo det som er når vi bor der vi bor, og vi... Dette med storfekjøtt og muligheten for å utnytte ressurser i Norge. Det er jo laget et tilskuddssystem i Norge der du egentlig skal prøve å få med alle. Men jeg vil jo si at det er de som driver stort, de får ikke noe støtte for alt du er i grensa. Har du 40 kuer, så er det stopp der. Da, ok, så du får ikke noe mer støtte over det? Nei, det er ingenting igjen, for da skal du drive på stordriftsfordel. Ja. Så... Og da er det jo heldigvis for å si da, det er jo det som har vært problemet, at kjøttprisen, den har jo stått stille i snart 30 år før bonden. Ja. Helt stille. Ja. Og så prisstigningen, den skjer jo hvert år. Hvor blir den da? Nei, det er det som er, at vi ser jo nå at den blir jo borte i
i systemet rett og slett da. Altså det som har gjort at det har gått og levd nå i siste året er jo rett og slett at staten innførte noe kvalitetstillegg på det vi er, slik at du skal få betalt for kvalitet. Ja. Så du får ikke bare betalt for det du har stående i fjøset, du får betalt for det du produserer. Ja. Og det er jo en kjempeløsning som gjør at det faktisk lønner seg å være effektiv. Ja. Men det er jo skremmende, kan jo spørre seg, hvor skal det ende når Nortura må legge ned 300 arbeidsplasser i året, ja, kun for å kunne betale lønnsøkning og prisstigning innatt i egen butikk. Ja. Altså at de klarer ikke å betale ut noe mer til bonden. Nei. Og bonden får jo samme prisstigning. Bare i år så er det nesten 2% prisstigning. Ja. Og pluss at kjøttprisen har gått ned 5 kroner siden i fjor. Ja. Det er ganske dramatisk. Fire da, så har du prisstigningen. Det har gått ned 5 på deres linje. Ja, ja, så da, med prisstigningen så er det snakk om 5 kroner. Så da har regningen, der har jo prisstigningen gått opp. Ja, ja. Renta har gått opp, det er alt vi skal kjøpe av linjesteder nå, har jo vært til 6% dyrere på grunn av renta har gått opp. Ja. Og så sitter du med samme midler som du skal kunne leve av og betale regningen med. Ja. Og det er en vanskelig... Da må du kjøre på mer dyr da. Ja, det er jo, men det er jo grenser der, vet du, hva du klarer å få gjennom, for at det er mer dyr, da må du kjøpe mer fôr, eller kjøre mer fôr, leie mer areal. Mm. Så det er jo liksom en grense, og vi har jo beiting, altså hvor mye dyr du kan ha snart ute, ja, i forhold til arealer og den biten der. Men hva er det som skjer? Altså, jeg vet, jeg begynte jo som fisker når jeg var 16, ja, oppe i Finnmarkskysten. Det lurer på om det måtte være i 93 eller et eller annet, og da tror jeg vi fikk noen og 30 kroner for sløyd torsk, for skreitorsken. Ja. Nå har jeg ikke vært inn på råfisklag og sjekket noe i år, men sist jeg sjekket så var det 12 eller 13 kroner. Så liksom, det er mer enn halvert seg. Men dieselen har gått opp, båten har blitt dyrere, du har skipskontroll, sånn, til og med på de små båtene, altså ikke de båtene over 50 fot. Men nå, om du og jeg skal ha en sjark hår av oss, så må vi ha de samme sikkerhetsregler som de store båtene med redningsflåtener, ja, AIS, slokningssystemer og alt mulig som du gjør. Og pluss at du skal ha en kontroll av den båten da, årlig. Da. Det gjør at det er helt, helt annet kost å holde et fartøy på havet. Altså, du kan ikke kjøpe en båt til en million mer. Altså, vi snakker flere millioner, skal bare ha båten. Garnbruk har blitt dyrere, skatter, altså, hvor blir de penger av? Nei, og det er jo det som er at vi ser jo da... For torsken er ikke noe billigere borte. Nei, den er jo ikke det. Og det er jo det som er dyrere, at den steger den nå. Og slik er det jo med landbruksnæringen da. Alt blir jo dyrere traktor nå, vet du. Det er jo her det andre 2 millioner. Ja, for skal du ha en traktor som kan funke effektivt, ja, det jordbruk skal nå i dag, ja. Ja, og det er jo en arbeidsplass. Altså, vi sitter jo borti 2000 timer til i året. Ja. Altså, vi kunne ha kjørt rundt i en gråta, se. Men ja, da hadde jo kroppen og helsa vært ferdig. Nei, ikke hadde klart å dratt med det, den mengden varer. Nei, og så du skal liksom kjøre over det arealet og stelle de dyra som før var jobb for 30 stykker, da. Ja, det skal gjøres på 2 måneder. Ja, så det handler jo om at du må være effektiv på det. Men er det kapitalist på det som har tatt alt det, da? Ja, ta for eksempel kylling, da. Altså, hvem hadde merket i butikken om en halv kylling hadde kostet en kroner mer? Når de kjøper den? Nei, det er ingenting. Det. Nei, altså hadde kyllingbønnen fått 2 kroner mer for kyllingen, altså du kjøper verdens tryggeste mat, altså reiser folk til Sverige, og så kjøper de seg hjemme til salmonella-bombe som er produsert i Polen, ja, så når man nesten nødt til å voldta i stekepanna for å være helt sikker på at de ikke skal bli dårlige, ja, og så sparte vi kroner der, gitt. Er det, hvorfor er det ikke noe system som plukker på det som staten, altså for dette blir jo på en måte ved et eller annet tidspunkt så får du monopolisme, ja, vi har jo monopol og staten og tipping og alt og greiene, det er jo greit nok, det har vi jo ventet oss til, ja, men at de kapitalister kan gå inn og ta en så stor bit av økonomien og så blir da på en måte dem som driver med verdiskapninga ikke tatt tak i. Nei, det er jo helt sykt, det hele greia det, altså. Og da, ja, en kyllingbonde som får sitte med 7 kroner på en kylling. Hadde du sett opp den prisen med 2 kroner, så hadde den kyllingbonden da vært enda flinkere i jobben sin, vært enda mer på vakt. Ja. For nå må den jobbe siata, for at den har ikke muligheter. Og de 2 kroner kan være nok til å flytte på det? Ja. Det er ikke mer som skal til? Nei, det er nok til at du da kan bli enda flinkere i jobben din, være enda sikrere på at du produserer trygg norsk mat. Og så det er hele et jag her, altså nå storfekjøttprisen nå, med pristingen gått ned 5 kroner, det er en 500 000 for meg da, som er borte, som jeg må prøve å finne på en annen måte. En halv million? Ja, det nå ser jeg fjor, ja. Det er mye på gardsbruket ditt? Det er, ja. Altså, mye har du dieselutgifter i året, tror du?
Nei, det er diesel, en såkalt avgiftsfri diesel, ja, som koster 10 kroner literen nå. Det er en traktor, vi bruker diesel for 150 kroner i timen. Ja. Så kjører vi jo... 2000 timer da? Ja, det er på en traktor, vi kjører maskiner, hatt meg, så kjører vi jo maskiner 4500, altså vi har tett opp under en halv million i dieselutgift og i det, året. Og det tok du om til kjøttprisen din nå? Ja. Ja. Det er snart så du egentlig ikke har, altså, ja. Nei, det er jo det, jeg har jo... Også, det er, skjønner ikke domsen i å sette opp der, altså, det, det monopolisme i opplegget at, skjønner de ikke at det går så hardt utover de familier? Du kan si at den nedleggingen som kommer på Otta nå, de 100 arbeidsplassene der, ja. Det er jo bare noe som vi er nødt til i Nordtura. Altså ingen som vil det, men for at Nordtura skal kunne overleve og betale ut og, at bonden, så måtte det bare skje. Ja. For at det er ikke muligheter. Altså, det er det som er det helt vilde, at Nordtura må legge ned borti 300 arbeidsplasser i året. For å spare penger, alt går ut av til prisstigning, og økte lønnskostnader og alt der, mens bonden får ikke noe mer. Og kan du si at hadde bonden fått mer, så hadde vi jo opprettholdt arbeidsplasser som Otta. Ja. Så hele greia er med at hadde norske forbrukeren betalt litt mer for kjøttet, så hadde du skapt enda mer arbeidsplasser. Ja, men forbrukeren er jo en ting. Ja. Men altså... Nå, det er grossista som sitter på hele løsningen. Ja, ja. Men hvor blir penger til å sitte grossista tjener mer? Ja. Eller har de utfordring dem med lønninger og sånn, så at de er nødt til å ta mer fra dekk? Nei, det er nok begge deler, men når du ser disse her mektige mattoppa i disse her Norgesgruppen og Rema. Ja, du ser bare sånn som Rema, Asko og greier. Ja. Du går jo ikke an å få kjøpt flaske sprit på en restaurant uten at du ikke skal gjennom Asko snart. Nei. Det er jo det totale monopol. Ja, og både den monopolbiten og den måten der på å tjene penger, det er de som sitter på løsningen. Hadde de gått ut dem til Asko og ut til kjeden sin og sagt at nå skal kjøttprisen opp med 10 kroner kiloen for at dekk skal få trygg norsk mat. Ja, eller bare snudd på det og sagt at dekk får ikke lov til å tjene mer enn så mye. Ja. Det må være bondlinjegreier, og så da må de gå inn i regnskapet sånn at de ikke bare jukser inn i alle mulige selskaper og si at altså, prosenten på fortjenesten deres kan ikke overstige mer enn så mye på han som sitter i verdikjeden og produserer det da. Ja. For jeg mistenker at det er noen milliarder kroner. Jo, og så har du den biten da med importen og hele greia. Altså storfekjøtt, vi klarer jo ikke å produsere det vi et i Norge, så nå må vi importere. Så det er vi fysisk nødt til? Ja, hvis vi ikke hadde fått til mer ku. Det er jo, Norge gror jo at. Ja. Så vi har jo... Ammedyr, ja, det kunne jo dundra på der. Vi mangler jo 40 000 kuer. Mangler vi kuer i Norge? Vi mangler 40 000 ammekuer for å produsere det kjøttforbruket som er i Norge i dag. Ja, hvorfor tar ikke staten tak i dette der da? Nei, det er jo... Skal vi gjøre oss mer og mer avhengig av andre land da? Ja, altså vi skal jo da... Hvor er logikken der? Nei, det er det som er. Altså vi skal jo importere det. Vi snakker jo om regnskogen, og vi snakker om Brasil og den greia der. Og så folk, da har vi hjertet en galbruker i Brasil da, når vi kjøfter den her... Hjelp noen naboen først da? Ja, men alt det importkjøttet som kommer til Norge fra Brasil, ja. Det er det to galbrukere som står for. Og hver av de galbrukere har hver sin gal som er større enn Hedmark fylke. Så alt kjøttet kommer fra? Stort sett fra to stykker, ja. Som sitter da med den muligheten for å... Så du kan snakke om de stakkars... Oksnes Escobar? Ja, og så de husmennene borti der da. Ja. Som da prøver å drive en åkerlapp slik husmennene gjorde her for 100 år siden. Og de blir bare mer og mer overkjørt. Så, og du snakker jo om da det som blir importert, og ja, de har jo gått ute, de har jo ikke på pampassen som det fint står der, dyra har vært i en 4 år, du kan snakke om klima, hva de har sløpt ut, ja. Vi driver effektiv avvel, vi driver effektivitet, vi slakter jo dyra på samme vekten på under et år gamle, ja. Og så blir dette fraktet over, kjørt på noen bolter med rålige og kjørt over til Europa for vi skal gjette det, og så gror Norge at. Ja, men det jeg ikke fatter er sånn som hvis jeg kjøper brasiliansk indrefilet, ja. Da, så klarer ikke det norske kjøttet å matche den prisen i det hele tatt. Nei. Hvordan kan det ha seg? Nei, det har altså, seg. Altså, da har du sendt det over fra andre siden av kloden. Ja, du kan si det sånn som nå da. Nå driver vi med noen byggeplaner på fjøs, altså noe som vi må ha i Norge. For å både ha dyra, plass av dyra, og du skal samle opp møkk av alt som er. Og det er 12-13 millioner. Da har de ikke borti der. De har ikke fjøs til noe som ingen. Nå var jo USA her for en måned siden. Altså de feedlotta. Det finnes ikke husrom der. Det er jo ingenting. Det er jo en feedlot der du går flere tusen dyr.
Ja. Og de går i binger ute. De har jo kjempefint i dyra. Det er jo et klima som gjør at de ikke trenger å ha husrom. De har bare gjæla inn rett og slett og laget seg støft og betong der de kjører. Men likevel så skal det jo sendes over kloden da. Men er det grossista som sitter og tager for mye i dag? Det er grossista som virker. Det er de som sitter på løsningen. Det er grossista som egentlig har kjørt, kan si, lurt forbrukeren til å tro at det billige er det beste. Ja. Og så har jeg aldri brukt mindre penger på mat i Norge enn vi gjør i dag. Ja. Ja, men du ser jo, bare gå på torsken igjen da. Ja. Si at fiskeren der oppe da, som er ute med sjarken sin, si at den får 13-14 kilo nå, for sløyd torsk. Den går jo uttatt for 100-150 i butikken. Hvor blir de penger ta inn? Nei, du kan, nå, en liter med mjølk da, på butikken, er det mye koster det, snøver 20 kroner nå. Ja, jeg tror det må være det. Ja, ja. Og galbrukeren får 5. Ja. Og så har du et meieri som har satt det da i kartongen, så det ligger at på vegen ifra meieri, så ligger det at 12 kroner, tenker jeg. Ja. 12-13 kroner, som ligger at da i han som skal selge den mjølka og grossisten. Ja. Og det er grossisten som sitter på hele løsningen for at du kan egentlig skape mer i Norge på den måten der. Og det er der det store problemet til Nordtura har vært i nå, vet du. For Nordtura er jo bærebjelken. Ja. De er jo over hele landet. Ja. Altså det koster mer å hente inn kjøtt fra en som bor langt oppe i Finnmark. Oh, oh. Det koster, ja, nå 36 kroner kilometeren koster å se en lastebil av gårde. Ja. Og så skal de vare med og drive hele Norge. Ja. For at hele Norge skal være tatt i bruk. Ja. Og så har du da butikkjeden som da skal ha det billigst mulig. Ja. Og så skal de ha egne merkevarer. Og vi skal spare her, og vi skal spare der. Og så hadde, jeg vet ikke, utrytet alle i Norge vet hvor heldige de er, altså de reiser til syden og ligger med matforgiftning 5-7 dager, ja. For at de har kjøpt mat som ikke har vært helt bra. Ja. Og så har vi i Norge, har vi altså... Det skjer nesten ikke. Nei, og så har vi da en mattrygghet, og vi har noe som kunne vært enda gitt noe tilbarsatt og skapt arbeidsplasser hvis maten hadde vært litt grann dyrere. Mm. Ja, nå var det noen sukkererter som folk hadde gjetet, var det ikke det? Jo. Som hadde fått noen tarmbakterier fra Afrika en sted, eller hvor det var, ja. Ja, og samme med importkjøtt, det høres jo fantastisk ut at den har gått ned på savannen der og gressa i flere år. Ja. Sendingen er jo at det er jo godt der, og så er det kjørt inn på en feedlot, fått en hormonskip i øret for å få litt fart på saken de siste 6 måneder av livet. Mhm. Og så skal det da slaktes, og så fraktes det over. Verden vil la seg bedra. Mm. Ligger de mørene på turen over på båten. Mm. Så det er jo flott kjøtt, det er jo... Ja, det er ikke noe galt på kjøttet, sånn smaksmessig og prismessig. Nei, men når du da vet hva det inneholder, og det vi kan produsere stuttrest rundt i området her, på lokale ressurser, så, og vi får jo helt i høre at vi er jo avhengig av soja. Vi må jo importere sojaen. Vi høger jo ned regnskogen for å få soja til å fôre dyra våre som er. Ja. Og det er jo bare tull. Soja er jo ikke bra helt enkelt. Nei, og vi bruker jo ikke det. Nå er det 8 år siden vi brukte noe som helst importert proteinkilde i fôret hjemme. Ja. Så vi bruker jo norsk bygd da, som da er varmebehandlet og urrabehandlet for å øke pH-en til det. Ja. Så vi klarer oss, vi har jo de muligheter i Norge. Men altså, hvis vi hadde på en måte hatt et enda mer effektivt norsk landbruk da, ja. Altså lagt til rette sånn avgiftsmessig, for det er jo en del sånn byråkrati, bare skal bygge et fjøs, altså, det er jo ikke bare å bygge, det er en del ting du skal gjennom og få godkjent og ordne og styre, men hadde vi fylt opp med mer produksjon, mer lønnsom produksjon som gjør at folk orker å drive med det, for det er begrenset, du kan jo ikke forvente at folk skal jobbe 12-20 timer om dagen, og så skal de bare få til å betale regninger, det blir ikke til en ferietur eller noen ting. Altså, du knekker motet til folk, men hadde du på en måte fått gjort noe med det der, gått på grossista litt, så hadde vel også egentlig kjøttprisa blitt billigere, for da kunne du fylt opp biler mer da. Altså, da har du ikke så, altså,
For da er det mer kjøtt da, om du holder opp i nord da, og skal det nedover, så, så er det nok til at du kan gjøre det på en effektiv måte. Ja, da, det er jo det som er. Altså, få tidbruk hele landet, og vi trenger jo de små like enda mer enn de store egentlig. For det er jo de, de som har en jobb siata, og kan ha, ha, de tas i det bry og hefta med å ha 10-15 kuer, som gjør at de egentlig er opphengt hele året, i dette der de må skaffe noen som skal hjelpe til. Men så er det på mange måter, er det jo vi som er heltidsbønder, som er de som driver på hele tiden med at jeg er her, som er den de utad som, som vi kjenner, vi bruker mer tid da, på hvert individ, vi, det er dette vi bruker all tiden vår på egentlig. Men å få folk til å gjøre dette fremover, det blir vanskelig hvis du da egentlig bare klarer å akkurat betale regningen, og du ikke har muligheten til å ta fri eller noen ting. Det er den største bøygen her nå for å få folk til å komme i næringen. De ser jo hvor lite fri de har, og de kommer jo fra, og de som ja, så bare jula nå, vanlige arbeidsfolk har jo fri 14 dager. Men alt skal gjøres allikevel når du har ja, det, dyre må jo ha mat og stå hver dag uansett. Men det største problemet er jo det, er jo økonomien. Altså folk har jo ikke råd til å leie inn seg arbeidshjelp, for at det, det er ikke økonomi til det. Nei. Og det er jo, du kan jo snakke nå på det psykiske og hele greia med det som går på slekt da. Altså nå hadde vi den tørka i fjor, det er hadde vi ikke vært i den erstatningsordningen, så hadde det vært i helt krise. Ja. For det, den dekte jo en del, men det har jo, det har jo kostet 100 000 i tillegg. Og så når da kjøttprisen har gått ned nå, på, litt på grunn av hudverdier og slike ting i verden, for at det, det er, alt taler jo mot husdyrproduksjonen ja, om dagen. Ja, ja, vi skal jo slutte å ete snart. Men ingen snakker om at det går 300 millioner kuer ned i India som bare flyger rundt der uten noe mål og mening. Ja, for de er jo heldige. Ja. Ja, så de blir ikke brukt noe. Nei, i Norge har vi 300 000 kuer, som er de som skal ødelegge hele verden. Ja, og så mange var det i India? 300 millioner. 300. Som bare går rundt der. Og pruppe. Ja. Og gasser. Ja. Og nei, det er, yes. Nei, det er, jo, det er jo ikke noe å diskutere engang. Nei, og samme har du jo da på den, den soya-biten. Altså, jeg skal ikke snakke ned noe næring. Men oppdrettsnæringen, du kan snakke om en feilplassert næring i Norge. Ja. Det er de som står for sojaforbruket. Der sojaen havner til å fôre den der laksen. Ja. Ja. Ute i norske skjærgården som blir totalt ødelagt og forurenset. Den der fisken som skal drite ut alt den importerte sojaen fra Brasil, og så skal all den andre naturlige faunaen bli ødelagt. Ja. Men den er heldig, for der er det jo, snakker vi om eksportere uttatt. Ja, for den er jo, ved siden av oljenæringen, så er det den største eksportnæringen ja. Der, er det ikke? Men de sliter vel veldig om dagen dom også. Er det nede 30 kroner for laksen de sitter hørt i der også, så de taper jo pengen den næringen om dagen også. Ja. Men da kan de snakke på bærekraft. Vi har jo en næring som er levd av naturen, der vi har i Norge. Ja. Altså for min del. Ja, du trenger ikke importere noe inn for å leve. Nei, altså det går ut av seg selv. Det jeg importerer og bruker av meg, det er vitaminer og mineraler, ja. Som jeg bruker for at dyra skal holde seg freske. Ja. Og så har du... For du har slept å bruke penselin og... Ja. Vi bruker jo knapt det. Det er jo kun en lungebetennelse på en kalv, da, og da er det stort sett en kalv som har fått en dårlig start, at den ikke har fått den råmjølka slenge ting. Ja. Men det er jo et fremmedord, vet du, hørte penselin i den næringen vi driver til. Ja. Mens du da har, og det er det som er bærekraftig, og så har du da en oppdrettsnæring som altså er nødt til å importere råvaren. Først skal du fraktes over med en båt som går på råolje fra Brasil, og så skal du fôres og forurense norske kysten, og så skal vi skape et par arbeidsplasser før vi sender den med en ny tur på båt ned til Asia. Ja, ganske sykt. Ja, og så har vi næringer her som klarer å bruke altså 100% av norske råvaren. Du kan si opp i Nord-Norge. Hvorfor kunne vi ikke ha eksportert mer kjøtt ut da? Vi har hatt en enda heftigere næring her i Norge. Nei, det er på grunn av at Norge er for dyrt. Alt er for dyrt her. Ja. Altså, vi har jo levd i en gullalder med olje og alt, som gjør at vi sitter her nå. Altså, alle lønninger er det jo ingen som, selv om noen får i lønnsøkning, alt går uttatt for at det er prisstigning på alt. Ja, det er ikke sånn at du har noe større sparekontor. Nei, vi kunne jo hatt halve lønningen hvis alt hadde vært i halve prisen. Men da kunne vi hatt mulighet for å solgt noe ut ur Norge. Men det er jo det som er i dag, er jo at det er krona, alt står jo i kursen er så høy, slik at det er... Det er ikke interessant å handle med Norge. Nei.
Så, og det er det som har tatt på oppdrettsnæringen nå. Det er jo det som skal eksporteres ut. Så kan du si at det er litt nå på at det bremser litt importen på storfekjøtt, og dette er jo at krona står så høyt, for nå er det litt dyrere å kjøpe det, så det som er utenfra. Ja. Men det er liksom... alt dette jo tilbarsatt, altså det er jo en sånn runddans, altså når de reiser til Sverige, nå var det vel 17 milliarder å handle i altså, grensebutikker her i Telenor. 17 milliarder? Ja, i november. Tenk hvor mye arbeidsplasser hvis de folka der hadde handlet det i Norge, og lagt at 17 milliarder. 17 milliarder? Ja, i lagt at der i butikker. Tenk deg alt du lagt av forensing på drivstoff, og dere kjører alt og frem. Ja, ja, ja. Ja, det blir noe jobb å tolle da, i hvert fall. Ja, det er, staten, ja, ansatte. Nei, men det er liksom... Så den slekkepinnen sin og... Så det, folk må jo tenke, og samme er jo, jeg kommer fra næring selv, som jeg er litt sånn, folk må tenke, skal du bygge, så må du jo bruke alt som er lokalt. Mm. Vi kan ikke reise til å bruke dansk firma og importere alt der. Altså vi må jo legge at penger, skal vi forvente at folk skal kjøpe der vi produserer også? Jo, men det jeg tror der kanskje på en måte systemet, staten, og sånn, i og for seg er meg og deg, og ja, de andre som hører på nå, gjør litt gærlig, for de knekker egentlig litt moralen vår, for det... Jeg har ikke mer peng enn at jeg må handle der det er billigst. For det er jo ikke sånn at jeg kan på en måte ørsle 100 000 ut da med å handle lokalt for at jeg synes det er ordentlig. Altså de pengene har jeg ikke. Det er jo ikke sånn at jeg tjener så mye penger at jeg ikke har noe å si. Jeg har ikke milliard å gå på. Nei. Og da må jeg på en måte handle det som er billigst da. For at jeg helt tatt skulle klare å betale lønningen og domsen er med meg og videre og sånne ting. Altså hvis jeg på en måte bare handler... Nærmest hele tiden så hadde jeg gått konkurs. Ja, men så har du jo den luksusen som har vært i Norge. Altså, alle skal ut og reise. Nå er det fri 14 dager at folk. Ja. Og så når du begynner å se hva folk bruker på ferie og fritid, mm, i forhold til det de bruker på at de skal leve selv. Mm. Og så kan du jo si at stort sett da, ferie og fritid, da reiser vi jo også ut til landet. Mm. Så vi legger at penger i utlandet da også. Ja. I stedet for at... Ja, men det må du jo, for det, la oss si hvis jeg har da, si at jeg har budsjett på 50 000 på ferie da. Ja. Hvis jeg skal bruke dem i Norge, så kan jeg liksom gå ned i hotellet her, så kan jeg få betale 230 kroner for medisterkake. Ja, det går jo ikke. Altså, da må jeg reise utland, så jeg får litt ut av de pengene der. Det nytter jo ikke. Skal jeg ta på ferie i Norge, så da skal jeg i hvert fall være millionær. Hvis jeg skal få en, vet du, føle at du, det er som du sa på sykehuset, føle at du bor på et hotell og føle at du har litt service. Her får du kjeft når du kommer inn hos den, og så flår du om deg. Jo, men det er jo på den måten, August, at vi egentlig havner i bakleksa. For at hvis vi ikke bruker det som vi har i landet selv, og det som er lokalt, ja, så er du midt der igjen. Altså det blir det samme som tyskere har kommet til Norge på ferie. De har jo med seg all maten. Ja, det må jo det da. Ellers så går det ikke an å komme til Norge. Ja, men det er jo noe av grunnen til at det blir så dyrt, er jo at vi ikke bruker det. Altså vi, jo, men så lenge vi har et avgiftssystem og en politikk som lager det, at alt blir jækla dyrt. Ja. Og du ser på en måte, hvis du skal drive en næring nå, så har du med lagt, altså du ser at du har arbeidsavgift, du har feriepenger, du har pensjonen. Hvor mange 3 dager har folk rett på i året nå? Hvis det er noen som er syke, skal du få lov til å betale de første 14 dager. Altså, det stilles ikke noe krav til arbeidere mer. Altså, det er som, hvilken rettigheter har jeg hvis du skal gi meg en jobb? Altså, du kan skape en arbeidsplass og si at herre August, her skal du få mulighet til å jobbe, og så kan du få lov til å brøfe familien din og forklæde unga dine og sånne ting. Det er jo ikke der. Det er bare sånn, hvilken krav har jeg til deg som arbeidsgiver for at du ønsker å skaffe en næring da? Ja, og da blir det jo jækla dyrt å drive da, ikke sant? For de store bedriftene, jeg tror de opererer 10% sykemeldinger til enhver tid. Ja, det blir slik. Ja. Altså det er jo helt jeg er jo skamfull når jeg ser LO og deres gode venn Arbeiderpartiet drive på. Ja. Altså det er jo snakker om å prøve å ødelegge sine egne arbeidsplasser med at de skal grave åt seg og ha mer og mer fri. Ser jo bare nå, jeg blir jo litt sånn der oppgitt der. Så du kan ha en ansatt, ja, så skal du betale 14,2% ja, av alt den tjener, ja, til staten eller ja, kommunen, ja, for at du har vært sånn så du klarer å ha en ansatt. Ja. Så du skal altså straffe, så skulle du egentlig fått 14,2% for at du hadde den i arbeid. Ja, ja, men også hvis den da skulle bli dårlig på det, eller skal du faen med få betale da også? Ja, skal for du betale da, 14,2%. Da skal ikke staten være med på det. Nei. Og de tre dager som vi har i Norge nå, det er et sånt der, folk kan være...
Og det er, altså det har, alle mennesker er jo sånn, men nå er systemet lagt opp sånn, så det kan være en naturlig spørsmål, hvor mange tre dager har igjen? Ja. Altså? Jeg har jo jobbet borte selv, så jeg har jo sett, det er helt vilt. Sett de som har kontroll på dette, for å si det pent. Ja. Og det ender jo med at vi som var rett på arbeid, vi måtte jo arbeide mer. Ja. Altså det er det som tar knekken på alle arbeidsplasser i Norge, det er jo desse... De som da er dårlig, er du dårlig så er, da er jo, men det er dette, det er vært for lettvint. Altså det er jo liksom, det er ingen, det er kun arbeidsgiveren som blir straffet hvis du ikke møter opp arbeid. Ja. Altså du er sikret selv. Ja, og hvis du da skulle være, si at du er uheldig, og så kommer du ulykka, ja. Og så klarer du ikke det der, så går konkurs. Ja. Så kan du råke til å bli straffet da også, hvis ikke du har betalt ja, og avgiften dine. Og det ser jo stort sett... Det er jo mange som prøver seg i restaurantbransjen og har vært opp igjennom, og du ser stort sett alle som blir slått konkurs, det er kommunen selv, på ubetalt arbeidsgiveravgift. Ja. Altså, jeg kjenner at jeg blir helt oppgitt. Ja. Altså, hvor langtenkt er de? Her er det altså du kunne skape fem arbeidsplasser, i stedet for at du slår beina unna fem arbeidsplasser. Ja. De kunne fått inn til de har betalt 35% hver i skatt, de fem ansatte, i stedet for at det er en arbeidsgiveravgift da, som tar knekken på at det lærer seg gjøre å drive butikk. Det blir noe tullet med penger til det. Ja, gjør det. Det ser, hver gang vi på en måte ligger om å flytte på den regningen, så er det moms eller skatte. Ja. Når de kommer, så er de ganske store. Og sånn økonomien er å drive med flere ansatte, så er det liksom ikke, det renner ikke penger ut av vinduet her. Og hvis du er uheldig da, og ikke betaler den i tide, da er det jo nesten så du skal henrettes for at du er så frekk, så du har skapt mette arbeidsplasser og ikke har betalt den i tide. Mm, og hvis du ikke klarer å betale i tide, så da gjør vi det litt dyrere. Ja, altså det er jo, du blir helt oppgitt, altså hva du skal straffes for å prøve å skape noe. Det var den der årsavgiften på bilen som var tidligere, det er jo eneste. Som privatperson så kan du ikke legge på, hvis du sender meg en faktura og ikke betaler den, så er det noen regler på hvor mye du har lov til å legge purregebyr. Men hvor mange millioner eller milliarder var det de dro inn i purregebyr på dette her? Og da sparker du med folk som da er ute. Det er ikke sånn at dere, nei, jeg synes det er morsomt å ikke betale årsavgift på bilen. Ja. Da er du så blakk på nyåret at det ikke går. Og da bare, ja, men da gjør det litt til blakk, kamerat. Jo, men det er slik altså inkassoselskapet og... Parasitter? Ja, altså de har skapt sin arbeidsplass på folks... Ulykke? Ja, altså det er jo ingen som ikke betaler regningen frivillig. Nei. Og så sitter da firmaer som tar på seg at de er her, for at det er vi skal skape mette arbeidsplasser på at det er folk har vært ueldige eller ikke har de midler. Og så har de litt grann av kunnskap, så ser de har jo betalt støtt. Mm. At dette er jo ikke noe problem. Men nå er det jo sånn nye hitten nå, er jo at du på en måte selger fakturaen til en factory-selskap. Så da, i det du på en måte dum fakturer for deg, så får du da betalt 80% av beløpet med en gang, så du klarer å holde deg mer likvid. Og så sitter de på sånn klo da, ikke sant? Og så satser de da på at du ikke har råd til å betale, så at de klarer å tjene noen kroner på deg. Det er profiten deres. Det er profiten. Ja. Det er ganske sykt. Ja. De låner ut ubetalte regninger, rett og slett, til bedrifter. Ja. Det er en jævla uhjelp. Nei, det er helt vilt vårtig. Og da blir, da blir du menneskelig borte også. Ja. For hvis jeg skal sende deg en faktura, så er det, liksom, det er en, på en måte jeg skal sende en faktura på en tjeneste jeg har gjort for deg, og så skal du betale den til meg. Men hvis du da går via et eller annet stort selskap i Oslo som sitter og brødfører seg på det der, da må det være bedre at vi kan ha den dialogen. Så det øges, nå sliter jeg litt. Det går 2-3 uker før jeg får betalt den, liksom. Sorry. Dette var ikke meningen. Og så går det an å ha en dialog på det. Det er helt... Den er borte. Jeg solgte jo dyr at den oppe i Nord-Norge for noen år siden, så gikk en kunk. Ja. Før den rakk å gjøre opp for seg. Ja. Og da må jeg si, hva du fikk liksom lista over hvor du sto der for å få noe, og de dyra var jo i min eierskap til meg, det var jo ørenummer, men det var slakta i andre sine navn, selv om det liksom ikke var gjort opp. Men når da... Så da slakta de dyra dine... For å betale andre sine regninger. Og da når du da ser... Da lurer du på staten kommer først, kanskje? Ja. Ja. Og så når det er ubetalt NRK-lisens, er det som kommer først på en prioriteringsliste over det som skal betales. Da det er jo ikke det. Altså, og det eneste du ender opp med da, er at du ikke får betalt din lisens. Ja. For du blir jo egen bakmat på andre retten, og så kommer du og tar det der også. Ja. For en verdikjede. Ja. Det er jo helt vakkert. Nei, altså staten skal ha på toppen uansett. Men NRK-lisensen, den har irritert meg mange år.
Har du prøvd å si opp en sånn NRK-lisens? Nei. Nei. Jeg har jo ikke TV hjemme nå. Jeg er ferdig. Jeg orker ikke mer. Nå får du den uansett da. Ja, så nå slipper du ikke unna. Nei. Selv om du har TV eller ikke. Så jeg drev på noen skjermen som henger der og har aldri vært på koblet TV på. Nei. Så jeg drev på i 4 år, ja. For å prøve å få ringt om og sendt mail og ordnet styret. Men nå hadde det kommet redning, altså, ja. Så lenge du har registrert en TV, så er det bare mot da. Ja, får du det åkes opp nå, om du ikke har fjernsyn nå? Nå blir du trekt i skatten nå. Nå tar du skatten? Ja, nå får du det ut fra inntekten din nå. Så det er liksom... Så det hjelper ikke? Ja, da fant du med løsning på det, for folk ga du ikke ha TV mer. Nei, det er jo noe av det stolteste øyeblikket, og det er at FRP, for nå skal jo fjerne lisensen, ja. Så ender de på å ta inn 600 millioner ekstra, for de har tatt noe direkte på overskattesedene i stedet. Dette har jeg ikke fått med meg, det. Nei, det er fra 1. januar. Så nå betaler du ut fra inntekta di etter samme pokker. Nei. Jo, kringkastingsorkestret skal fortsatt bestå, da, vet du. Dette er jo en effektiv vei. Altså, NRK skal ha, altså de har hatt en del fine dokumentarer og sånt, som jeg synes har satt veldig pris på, fine produksjoner. Og det har jo på en måte hatt sin plass i samfunnet tidligere, for å kunne på en måte spre det glade budskapet. Men nå har vi liksom intranettet, og nå har vi telefoner. Så vi har ikke samme behovet nå. Det er ikke sånn at nasjonen Norge går at dundas, hvis NRK måtte drive litt mer effektivt. Nei. Og hvis vi nå snakker om sånn politisk rettet selskap, så har det vært helt krise. Altså, nei, du kan jo snakke da om at gardbrukere får jo støtte, altså tilskudd. Ja, men det er jo... Rett på skattsenderen min da. Ja, men det er jo en måte for at forbrukeren skal ha billigst mulig mat. Ja. Altså prisen hadde jo steget der hvis de ikke hadde vært noe der. Men det blir jo det samme, altså da vi liker å ha fått matskatt da. Så hadde jo, i forhold til at NRK-lisensen nå skal kreves inn uansett. Vi har noen bruk opp i året på NRK, tror du? Jeg husker ikke summen da, det var... Det er noen kroner. Ja. Den burde ha produsert noen minutt film, for å si det sånn. Ja, nei, det er... Jeg husker, jeg jobbet i NRK, det er ganske mange år siden. Og så var det satt nede i arkivet, for det var ganske kult nede i kjelleren der. Ja. Og så i seg selv, altså NRK-huset, er jo et vanvittig hus. Og så er det noen arkitekter som tullet seg litt bort, så det er ikke sånn logisk å finne fram der. Så du skal være den 2-3 måneder før du på en måte navigerer greit i gangen for å finne forskjellige avdelingen. Så var det så klart sånn intern mail-opplegg på den tiden der da. Sånn intranett. Så det var liksom ikke bare du skal kopiere en tape da. Så var det ikke bare, altså da kan du stå på det kontoret til hudama som var der. Så bare ser jeg på det med sånne døde øyer. Og så bare peker jeg liksom, da må du gå til andre, altså en kilometer til andre siden av bygget, og så må du sette den med maskinen din, så må du sende en bestilling. Mm-hmm. Spør du, kan du legge av teipen her? Og så får du, nei, det går ikke. Gå opp igjen. Så, ja, altså det var jo ganske morsomt å jobbe i da. Men arkivet der var jo sånn type sånn temperaturbeskyttet og greier, og masse bånd. Så går du inn, skal du ta ut den teipen du finner da på det datasystemet, der det eventuelt du hadde sagt og gjort et eller annet, hvis du trenger det. Ja. Og så kopierer du det over på en VHS-kassett, og så kan du ta med det inn til klippen, så ser du hvilken sånn tidskoder de trenger, og så må du bestille det fra noen andre som går ned i arkivet og kopierer en tur til. Da. Men da var det et eller annet noen politikere og sånne ting, og Jensemann og litt forskjellig, som da laget en sånn type dokumentar. Da. Og da fikk jeg i klartekst beskjed om at jeg skulle finne fram klipp av Carl Hagen der han snakket mot seg selv. Ja. Fordi han fra Carl Hagen var typ 18-19 år til han var 50, så har han jo forandret mening på samme måte som du og jeg og alle andre gjør, på en måte. Vi vekser jo opp. Må jo ta med det som kunne bli brukt mot den for å skape overskrifter. Yes. Mm. Men de andre politikere, dem skulle være da jevne da. Ja. Men Hagen, der fikk jeg en klar beskjed om at der skal han noen snakke mot seg selv. Nei, det er siste. Det var skattepengene dine. Ja. Det er ganske sprøtt. Ja, det er... Ja. Men dette blir jo, ja, jeg så jo Førvik og Støre begynte å engasjere seg i at han er lenge engang på Otta. Og Støre, det er litt en type. Og Anita var ute. Altså når de da har sett seg så lite inn i saken, så de tror at det bare er å gi over et slakteri til de lokale, så skal de redde alle arbeidsplasser. Da hadde de gødde og tatt seg bry med å faktisk sette seg inn i hva saken gjeldt. Så hadde det hjertet på litt grann da. Hva er det som er dramatikken der, eller hva er faktisk? Nei, det er jo at Otta legges ned, at 100 arbeidsplasser på Otta, det er jo forholdsvis mye, de er da vel 3,5 tusen arbeidere. Det er ingen som ønsker at Otta skal legges ned i utgangspunktet. Nei.
Men det er jo snakk om at det er for at Nordtura skal kunne tjene peng. Og så har jo Støre og Anita engasjert seg og synes at dette kan da slakter ikke en is over til de som har jobbet der, så kan de drive det videre. Hva går det an da? Nei, det er jo ikke... Det er jo, de snakker jo om at det er 15 000 oppi der som boykotter Nordtura-varer nå da. Ja. Altså hvis 15 000 er 100 gram kjøtt om dagen, så er det 1500 kilo. Ja. Jeg snakker om 7-8 slakt om dagen da, som kan foredles. Ja. I sendingen så er det kanskje 6-7 arbeidsplasser maks de kan få ut av noe slik. For å drifte et så stort anlegg. Altså, altså, da må de i så fall eksportere ut da, fra Otta. Ja, og det er det som er i dag. Altså, ingen ønsker at Otta skal legges ned. Otta har vært et kjempeanlegg som har vært brukt på alle måter i fjor i tørka. Altså, det kjørte for fullt. Det ble jo fraktet dyr inn. De ligger jo midt i mellom Russøgda og Malvik i Trøndelag, som gjør at det er ideelt hvis det har skjedd noe på Malvik eller noe på Russøgda, så brukes det. Ja. Så det er jo... Det hadde jo vært i drømmen da, å kunne ha lett det bestått og hatt 100 arbeidsplasser der. Men når det er snakk om et helt konsern som litt sparer peng, så hjelp det ikke om det. Nå har Nordtura drevet, vet du hva? Nordtura har jo, de prøver jo så godt de kan, men det er jo altså, kjeden du kjenner til Barsat hele tiden som styrer mye av dem. Og så har de jo gått på noen smeller med forskjellige ting. Altså, der snakker vi om ansatte da, som da... har gjort en litt slapp jobb, sånn som at for 2 år siden da var det da at kjeden hadde ingen risiko, og noen kunne bestille inn de mengden med kjøtt de hadde, for Nordtura tok svinnet. Det kostet vel 600 millioner. Så det er slike ting som du da er så alle, det er jobber som må gjøres, og steiner som må snus. Men alt kommer tilbarsatt på at det er liksom arbeidsplasser og penger som skal rå. Så kan han jo spørre seg oppover Gudbrandsdalen, hva er det verste? At det er 100 stykker som mister jobben nedpå der, som nå Nordtura prøver å hjelpe. De har jo planer om å starte opp med noe annet i fabrikklokalet. Eller at det var 200 galbrukere som måtte slutte i Gudbrandsdalen, for at det ikke ble levelig å være bonde. Og hva skal de hele bygda leve av da, hvis de 200 galbrukere hadde de rundt seg i seg? Så dette er liksom en sånn, det henger sammen alt. Ja, Støre sin løsning på at det var da? Nei, det var jo å gi bort slakteri til Otta av de ansatte, så kunne de få starte og drive selv. Ja, hvis de skal betale arbeidsgiverskatt og moms, så går det galt jo sikkert da. Ja, og da kan de jo snakke om 6-7 arbeidsplasser som du maks kan få ut av noe slikt da. Ja. I forhold til at i dag er det 100, for at det blir kjørt dyr inn til Otta, og rett og slett skapt arbeidsplasser på Otta. Ja. Men dette kunne jo, hadde kjøttprisen vært høyere, så hadde det jo ikke noe problem for Nordtura. Og, eller avgiften mindre. Ja, og holdt Otta i gang. Og hatt et mangfold. Og så er det liksom tid av alt vart kanskje feil nå for å legge han i Otta i forhold til at alt skal være kortreist, alt skal være nærmest mulig, og vi skal være lokalt. Men hva gjør du når det er kniven er på strupen for at du skal tjene peng? Da må det bare skje på den måten der dessverre. Ja, og ellers så mister alle arbeidsplasser. Ja, så har du talt fra Brasil til slutt. Ja, så det er liksom en sånn måte på å opprettholde hele Norge og holde Norge i gang da. Ja. Og det er da når da Arbeiderpartiet og de fra LO som egentlig skal være de som skal være med og skape arbeidsplasser egentlig skal dra mest mulig ut av arbeidsgiver. Ja. Det er da jeg blir litt sånn oppgitt over alt egentlig. For det er om å gjøre Karaut sin mest mulig fri og få mest mulig betalt. Og egentlig stå på kravene for det som er, de vet ikke hvor heldige de er som har jobber å gå til. Nei, det er mange som ikke har jobber rundt i hverdag. Ja. Som ikke får født unga sine i hele tatt. Ja. Så er det sånn generelt nå i Norge, så vi har jo en ganske god arbeidssituasjon. Med tanke på at hvis jeg går og tar jobb en stund, så er det liksom forventet at jeg skal jobbe effektivt i 7,5 timer hver dag. Og det er ikke veldig mye, 7,5 timer. Nei. Det bør vi klare, liksom. Hvor mye bedre skal jeg ha det? Skal jeg jobbe 6 timer, liksom? Skal jeg få flere 3 dager? Hva er tanken? Skal vi ikke lenger ned til Finland? Der må du vel arbeide 3 år for å opparbeide ferie. 3 år? Ja. Ja. Så det er liksom, snakker du om forskjellige systemer. Altså, ikke, folk skal ha, og de må få fri for at de skal yte tilbake. Men det har vært det voldsomt, synes jeg, altså, i forhold til alt du har... Det jeg føler som at
fra gammelt av, så hadde industrien, ikke sant? Når ja. Den kom opp på sånne ting, så ble folk utnyttet. De sto der i både løsmidler og alt mulig uten verneutstyr, og det var lange dager, og det var elendig betalt. Og det var en ovenfra nedholdning fra direktøra ned, som ikke var bra i det hele tatt. Ja. Og det trengtes å ryddes opp i, for da var det rett og slett et sånt, nesten en sånn slavedrift, ikke sant? Ja, ja. Da var det ved liksom drifterens nåde, da. Det er der du er på alt det kjøttet som importeres til Norge, det. Ja. Altså, du kommer bort i USA og Kanada. Mm. Det er jo ingen amerikanere som arbeider hverken på gala eller hotell, da. Det er jo meksikanere, det. Det er det, ja. Ja. Ja, så er det slavedrift, rett og slett. Ja, det er rett og slett slavedrift. Ja. Så det er liksom, og det har vært litt sånn i Norge også, det. Vi er jo avhengig av svenska og polakka, ja. For at de gidder arbeid. Ja. Og det er liksom litt sånn fortvilende, når det er, vi er om å gjøre å komme seg fortest mulig hjemme, at det er egentlig litt arbeid, i stedet for å yte for at du skal ha en arbeidsplass. Ja. Det har vært snudd på. Det var et eller annet tidspunkt, så det skjæringspunktet fra den store industrien som kom da, ja. for mange, mange år siden, hvor folk ble hardt utnyttet. Og så har vi på en måte fått jobbe oss vekk fra det med organisasjoner som passer på, ja. På de ansatte. Men et eller annet tidspunkt så skulle de drive på håndbrekket der. Mm. For at, ja, men nå har vi det liksom bedre enn 99% av resten av menneskene i verden. Ja, det. Eller hva det nå enn er da. Altså, jeg tror vi i Norge, vi skårer ganske bra på komforten da. Ja, vi vet nesten ikke hvor godt vi har det. Nei. Jeg tenkte på det i går, dere kjørte etter en gammel Opel Kadett. Ja. Og så satt dere i bil selv med varme seta og varme ratt, og det var i hele tatt ordentlig jordet til dere. Så jeg tenkte at før så kunne jeg fint ha kjørt til Finnmark med den Kadetten. Ja. Men nå hadde jeg kommet til å jammer og klage og børe med noe så gærlig. Men det er, liksom ikke noe, det er ikke noe verre nå å kjøre til Finnmark med den gamle Kadetten enn det var da. Nei, ikke det. Så, men nå hadde det vært helt uaktuelt. Liksom. Nå hadde det vært nesten sånn at vi kunne lage en film om det. Nå skal vi skal kjøre Trollstigen med en Volkswagen Beetle, ikke sant, en boble. Nå kan det bli en egen TV-serie, det. Ja. Du kjører gjennom Norge med en gammel boble. Men før så var det helt vanlig. Ja. Det var ingen som tenkte over det engang. Nå satt jeg på noen sånne stråstoler, og dette var helt kurant. Det er jo ikke lenger siden da jeg var liten, så da var det jo, vi var jo fire søsken, og to voksne og bikkjer, som skulle da, mor min er jo fra Trondheim, så vi skulle jo dit flere ganger i året, og en Peugeot 505 diesel. Ja. Altså alt dette skulle stappes inn i, det er ikke så god plass i baksettet, så det var jo stappe en og baki, det var jo fullt lovlig. Ja. Så kommer høy, fatteren han måtte svinget av vegen, for det kom en imot som hadde kjørt over oss, og da kommer jo fra søsteren i baksettet og lurer på hva vi gjør ute her. Så det er liksom, det er ikke lenger siden vi var der, altså, at vi, det var å fylle opp, så det var veldigvis trafikksikker at det har vært litt likere med at folk skal sitte fastspent. Og, ja. Det er vel nesten det eneste argumentet for å kjøre nyere bil, det er jo sikkerhet da, for det er du... Stakkars foreldrene dine som har hatt det dekk bak der da. Ja, men nå, den risikoen med alt du møter på vegen nå, som ikke var der før, det er det. Ja, den er høyere nå, det er mye mer trafikk. Ja. Og det merker jeg liksom, der, igjen så høres noen gamle gubber nå, men altså, når ble det normalt å stå i rush-trafikk i Brumunddal egentlig? Nei, det var jo noen miljøgata ble anlagt. Såkalte miljøgata. Ja, men du kommer jo ikke ut på der nå, bare et klokkslett. Det er liksom grunnen til at jeg bor liksom litt ut på bygda, da, ja. Er for at jeg skal få parkere, og så skal jeg slippe oss å stå i kø. Ja. Nå kjenner jeg blir sånn der, det var jo sånn det var i Oslo for 20 år siden. Jeg stod og stampe. Jo, det er jo... Det hjelper liksom ikke at man skal bygge og få mer folk inn når det er infrastrukturen er den samme. Ja. Eller vært det dårligere til og med da, når det har vært E6-bygging og alt. Ja. Men det blir nok mye sverre nå som får takjøring opp på Bershøg da, at du får lurt enda mer trafikk inn på en veg som står i stampe fra før. Ja, det blir helt topp dette. Så det er... Så er det tegnere, de tegner seg bort litt innmellom. Ja, det er jo et jag kun for å få arbeidsplasser og mer folk til kommunen, og så glemmer de det andre. Mm. Det er jo sånn med skoler og barnehager og alt det. Mm. Altså, skolen er jo full i kommunen da. Alt er fullt på skolen der nå? Ja, hva er det vi skal ha inn 5000 innbyggere til? Hva er det de skal gjøre at altså, de elever og de eldre? Ja. Det som driver bort i mål, det skal sykehuset til mål. Mm. Mm. Først så må du jo begynne med en plan når du skal ha huset en. Ja. Alle som skal jobbe. Altså, du må jo legge til rette for å få de skattebetalere. Ja. Så har de ikke lagt ut noen nye felt for bygg og... Nei, det er jo, du kan jo si at det er jo Biri, om de taper kampen om sykehuset, så er jo de allerede nå
et kjempeboligfelt på andre sida, rett på andre sida, ja. Som da blir et kvarter unna arbeidsplassen. Ja. Det er jo den som er det viktige. Det er å få tak i de som skal bo der. Mm. Altså når du får tak i 100 stykker som skal jobbe på et sykehus der, så har du plutselig fått inn en 50 millioner i skatt direkte til kommunen. Mm. Så jeg blir litt sånn sykehus, ja, det er jo en fint det, men det er jo ikke sykehuset selv vi skal, vi må jo prøve å få tak i dem skal bo, ja. Og da må vi jo legge til rette for at de skal kunne bo her. Ja, det er nyttekus som kan rependle. Og når det, gaten er fulle av biler nå, skolen er fulle, ja. Og hva du får til å flytte av da, når det ikke er tenkt tanken? Ja, for det må være et av de store argumentene, at jeg skal slippe å stå i kø, ja. Oppi her. Det er liksom derfor jeg ikke bor i Oslo. For jeg synes det her på en måte kan være litt oversiktlig. Ja, ja, ja. Det la meg frustrere litt nå, altså innimellom den der køkjøringen. Men det er jo akkurat det som er da, med får du en så stor arbeidsplass som sykehuset, så er jo folk interessert i hvor de skal tilbringe etter de er ferdig på arbeid. Mm. Det er jo det som er, altså når de er på jobb, så går de inn i sykehusgangen likevel. Ja, det går ikke litt rakt. Ja, så det er jo å legge til rette med de ideelle boligfeltene som gjør at folk vil flytte hit. Ja. Ja, der har du mye jobb å gjøre da. Så, ja, du har hele, for dødt jernbanen, så har du jo tidenes boligfelt i der jernbanetrasen er gjennom Gjesnes. Ja, der driver man masse litt, ja. Hva har den blitt enig der, nei? Nei, stoppet ved busstruen foreløpig. Stoppet ved busstruen foreløpig, og slept ikke videre. Det her, han står med klubba hans, og der er det stopp enda, ja. Ja, er det tunnel enda de prater på, eller hva er? Nei, det er noe... De klarer ikke å bli enige om stasjon eller trasse nå enda der, da. Så det er jo der det er stopp. Ja. Det kan ikke bare ligge der den er løgget? Jo, det skal bli spennende å se hva de gjør. Det var et problem med å la den ligge der den ligger, da. Er det ikke bare å utvide den litt, bredden litt? Ja, det er vel videre gjennom mot Brumunddal da, som er litt problemet der også. Ja. Hva de ønsker å gjøre videre der. Da går det jo en del av... Det er gode arealet til kommunen Hamar, så det er jo, og samme gjør det jo for så vidt i Ringsaker. Men du snakker jo om et sånt inngrep som dette. Det er det jo, når du begynner å se på det, så er det jo å få det i tunnel. Når du ser disse planoverganger, og lagt bruer, og hva vi skal bruke lagt midler for å få en dobbelt jernbane, ja. Så får du en tunnel, så er det jo sikkert, da er det jo ingen som får ville seg ned i der. Nei, det er for så vidt sunt sånn sett da. Ja. Ja, for det er viktig å ha en god jernbane da. Ja, det er jo i fremtiden, og det med både med klima og alt, så er jo jernbanen ja. Som er, og når du kan sette deg på toget her også. Men har du tenkt på det med togpriset inn til Oslo, herifra? Ja, de stiger dem. Ja, det øler ikke opp. Altså, hvis du og jeg skal til Oslo nå, ja. Så uten tvil, så kan vi ta den ene arbeidsbilen her, som da drar literen på mila. Det blir fortsatt billigere for oss. Å kjøre bil enn å ta tog. Ja, det er jo sånn bombillett da, som... Ja, de dreier på litt. Dreier på, da, men... Ja, ja. Ja, men nå skal vi se... Ja, nå har de tatt bort den der komfort da, hvis det løper mye år da. Tur etter Oslo. 12-1300 kroner da, for to stykker. To stykker, ja, 320 en vei eller noe. Ja. Men så kan du jo spørre seg når du skal hjemme på en... Eftan så er det jo godt ditt er billigere også, for når du ser om Matt her, så er det jo ikke plass at flere av seg i toget. Nei. Så... Det er jo skremmende. Og... Det er ikke det bare å henge på jeg mente liksom toget, at du kan bare sette på flere tog? Ja. Nei, ja, ikke det. Så den moderne, vet du. Det er bygd etter togsett for å passe ut etter perronga. Sånn at du kan ikke henge på en vogn til. For da blir det feil når du skal ta på stasjon, for da blir den vognen av bommen på perrongen. Ah. Så alt er jo lagt inn etter hvor du skal stoppe, hvor du skal... Men en perrong, tenker jeg, sånn der, det må da gå noe ut vid en perrong. Altså, sånn, er ikke det bare støpe på litt til? Skulle tro det. Så nei, men det er jo... Så er ikke, de får ikke koblet på sånn som før? For før så bare koblet de på litt ekstra. Ja, hengte på i vognen ekstra da. Ja. Så er det bare å gitt beskjed om at skal du til Hamar, så får du satt deg der. Ja. Men det er, hvis det ikke vært i slekt, nå går det på togsett som skal passe ut i forhold til perronga. Hæ. Så, men... Det er vel ikke produsert i Norge, så togsettet der? Nei. Ja. Dette er jo liksom da, når de skal enda flere til å bruke toget her, så da må toget gå oftere, skal du, for de er jo fulle som... Ja, det, nei, det mener jeg, så lenge det er på en måte kallet et grønt alternativ, da, ja. så skal det lønne seg, tenker jeg da. For da er vi grønt, så da er det mindre begrunnelse for å legge på avgifter for at vi ikke er grønne. For det er det som skjer. Ja. Altså, jo mindre grønn det er, jo mer avgifter får du. Men sjåfører da, om den dagen når vi er enige om hva sykehuset ligger, først så må de jo finne ut hvor jernbanen går. Ja. De må jo gjøre det på Gardermoen. De må jo bygge et sykehus der toget kommer inn i kjelleren.
Ja. Kan du sende en fra Østerdalen eller en fra Gudbrandsdalen, sende den på Otta, så er den med på sykehusvogna som skal ned til sykehuset. Ja. Snakker om både miljøvennlig og trygt og enkelt for folk å komme seg til. Ja, ja. Så det, jeg klarer liksom ikke å forstå den diskusjonen i hele tatt med hva de skal legge inn. Først må de finne ut hvor jernbanen går igjen. Ja. Og da er det jo... Ja, for sykehusvogna hadde vært genialt. Ja, ja, det hadde jo... Altså alle de som skal inn da, til sykehuset hver dag. Ja. Altså, hvis du legger den sykehuset på Biri for eksempel, ja. Kan du da ta tog til Mål, kjøre drosje eller buss over til Biri. Ja. Når du da kunne ha sendt dem rett inn i en kjeller på... sykehus på Russøgda for eksempel der det ja. Arealer i Fleng eller i Moheim altså ja. Fått inn altså, er hva, sånn, hva er begrunnelsen for debatten på der sykehus nå her? Har de ikke, jeg har ikke følt med så nøye der dessverre. Det er vel at det skal ligge rundt Mjøsbrua da, som er det som er vedtatt nå da. Ja. Men, men hvorfor ikke Russøgda kontra Moheim for eksempel? Nei, det er vel for at kommunen herifra gikk vel for alternativet ved Mjøsbrua. Og så har de på Gjøvik kommune hengt seg på og vil ha det på andre siden. Sånn, ja. Så har de vel vært enige om at det er et fint plass, men... Så det gjør at du skal bli nærmere Gjøvik da, på en måte? Ja. Ja. Ja altså at du ligger i senter. Ja. Men Russøgda hadde jo vært i det ideelle, der du har både plass og ikke hadde trengt å være i noen diskusjon om at det gikk noe skau eller naturområde. Nei. Men det er jo et kjempeområde, det er nede på Moskogen, men det, er jo, det blir jo flott for folk som er der og pasienter og alt med den... Mjøsa og det du har rundt deg. Ja, ja. Men det kan jo spørre seg hva han hadde fått ut av Russøgda, men det er jo det som må være når de skal bygge et sykehus nå, og tenke fremover, og klima og alt. De bygger jo et sykehus som skal ligge der i forhåpentligvis 100 år. Ja. Da kan de ikke tenke noe annet å bygge for dobbeltsport til Oslo. Altså, du må jo bygge inn med jernbanen inn i kjelleren på noe slik, og så rett og slett ha... Ja, ja. Ja det må jo ligge kliss innåt. Ja, ja. Sånn at pasienten bare kan rett og slett ta heisen rett opp. Ja. I stedet for at du skal ha... Hvor mange er det 10.000 de snakker om som skal innom et sykehus om dagen? Hvor, hæ? Ja. 10? 10 på et sånt hovedsykehus, ja. Seriøst? Ja, hvor mange busser og hvor mange drosjer skal sitte og peise og kjøre over på noe de da kan legge rett inn i kjelleren på et bygning? Ja, da bygning. Må du jo kjøre... Altså, 10.000 om... Jeg tror det var 10.000 i år, ja. Nei, på når du får sentralisert sykehus og alt, ja. Med ansatte og pasienter. Det er vel steik. Så det er jo snakk om et voldsomt plass, da. Det er litt av en logistikk, da, å ja. Tenke på. Da der skal du bare, ikke bomme. Nei, men se på den der busskua, da, for å få inn så mange om dagen, eller drosjekua. Ja, men dette er jo egentlig jævlig enkelt. Det er bare å ta og kikke litt på kineseren og se hvordan de har løst det. For de har jo løst dette problemet med at det går noen folk gjennom noen terminaler. Ja. De har funnet en eller annen løsning der. For det er jo helt magisk hvis det er nede i Shanghai eller Beijing eller hvor det er en. Så når du opplever ikke at det er så mange millioner mennesker som trår over et gulv, men når de setter et gulv der, så lager de et gulv der det kan gå en million mennesker over hver dag de neste 30-40 ja, årene uten at flis er sprekk. Mens her så står vi da på Hamar med omtrent som en Olav Tryggvason gjorde, med klubber slår han i huet og kjemper om å få lagt sykehuset egentlig innen kommunegrensa. Ja. Og så har de egentlig ikke skjønt at det er ikke sykehuset seg selv som er viktig. Her er det jo viktig å legge til rette før pasienter, og ikke minst de som skal jobbe på sykehuset for å få inn skattebetalere. Ja. Selv om det er krangling med hendene skal ligge. Ja, og så få drenert dette år etter år. Ja. Ja, det er veldig magisk, faktisk. Ja, så det er jo det er snedig å se på hvordan det går an å bruke offentlige midler på en sånn måte, i stedet for å tenke strategisk og så samarbeid. Mhm. Der er det noen nøkkelord da, som vi sikkert kan distillere via brev, altså bruke offentlige midler på ting. Og det merker sånn som du som driver næring du, og skal forholde deg til skatter og avgifter, så kan det begynne å lure som til. Er det rom for å kunne ha hatt litt avgiftskutt på visse ting, hvis vi hadde spart inn litt på noe, kanskje litt tullete bruk av offentlige midler da? Ja, det er sikkert muligheter i alle leire der altså. Der kan du si min næring og det er jo... Det er jo den måten de da har sett krav til at du skal begynne å produsere. Mm. Altså det er jo, skulle jo bare mangle. Mm. Og du snakker jo om denne klimadebatten, og du snakker jo om en del merkelige uttalelser fra noen miljøfolk og slike ting. Ja. På mange måter de er med å gjøre oss enda bedre, ja. Med at de stiller spørsmål. Ja. Og slik er det jo egentlig i alle stand. Altså du må... Skal du bli bedre, så må du kunne få noen innfallsvinkler på det. Ja, ja, ja. Skal du bli mer effektiv, så må du få innfallsvinkler. Ja. Så det er,
det liksom sånn hele vegen, altså det handler jo om å bli effektiv, men det handler jo om å bli effektiv uten at det skal gå ut over noe annet, at du skal produsere det samme og og alt skal altså, fungere. Og ikke at det går på bekostning av folk og da, at, ja. Det blir, at det blir slavdrift ut av det. Ja, ja, ja. Ja, så det bare å gjøre det på en effektiv måte. Men det kanskje der vi driver og krysser litt over da, at det begynner å bli litt vel behagelig. Ja, men det blir slik på slakteriet da, nå når det er altså det snakkes om å sette inn roboter til å gjøre jobben som, som vanlige folk gjør i dag. Ja. Roboten den, og slik har det jo vært i den klager jo ikke. Nei, og sånn er det jo vært i du kan si at mjølkrobot har vært i redningen for mjölkproduktion i Norge. Ja. At folk har köpt den för den protesterar inte klockan 6 på söndagsmorgon. Han gör jobben sin. Färdig med det. Och detta är ju en skrämmande utveckling. Ja. Att vi ska in med släck i slakteribranschen och runt omkring, men det är ju dessvärre den vägen det går då med allt alltså med teknologin och utvecklingen där. At, og da ender du egentlig hvis du skal se liksom den store ringen da, så ender du da folk blir arbeidsledige og så må folk ha mer stønad fra staten for ja. Å få ting til å gå som igjen gjør at vi trenger enda flere roboter ja. For at da begynner å beskatte da dem som prøver å skape arbeidsplasser igjen og så det egentlig helt ned at på de kjeden nå som sitter på toppen og styrer egentlig hele Norge i forhold til hva forbrukeren skal kjøpe ja. og hva han skal betale ja. Så de er med egentlig uansett for mat må vi ha vi kommer ikke unna den mat og vatten må vi ha det er liksom det viktigste som er da. Det er mat og vatten det er og rent ren mat og vatten det er det vi kommer ned på uansett så og da kan du snakke om hvordan den blir verdsatt snart i forhold til kunnskap og alt, at folk tror jo det bare dukker opp på butikken. Ja, bare rusler inn døra og legger seg i kjøledisken. Ja. Spennende. Har du noen planer for nyåret? Har du noe, er det noe utbygging på gang, eller er det noe mer mømør som skal inn? Vi driver jo med planer om å bygge nytt og begynne å få inn av mjølkkua. Bygge jo, nytt? Ja, det er jo oi. Planer om det, men det er jo spørsmål og på dette her med det han får inn, som gjør at han da kan betale. Ja. Altså, det er jo det, er det som er hele greia. Altså, jeg driver inn og nedslitt bygg på mange måter, og så er det jo tanken for, jeg kan slite det helt ut, ja. Men så er det jo dette her å gjøre det, at den neste generasjon eventuelt vil være med på dette her også. Mm. Så det er jo... Har du noen arvtagere du tror har lyst til å drive med da? Jeg har jo tre unger, som er jo ivrig på sine måter, så... Men jeg har jo... Har du håp? Ja, de skal få velge å gjøre akkurat som de vil, men, ja. Men det er jo, jeg har jo et håp om at de kanskje de har jo interesse for det. Så ja. Det er jo at jeg også skal skape og legge til rette. Ja, for da har du jo en jobb å gjøre da. Da bør du drive vettet sånn at det er noe taver. Ja, det er jo det som er, og du kan si at mange tar seg ennå. Tar du en knøkken spa og møkkhau, så er det ikke noe moro. Nei, og det er noe... Det er jo det som er... Du blir jo kvalm bare du tenker på det, altså det... Det er jo 11-12 millioner da, som eventuelt skal bygges. Oh. Og så... Fader, da skal de mjølk gjennom røra? Ja, men det er jo det det koster i Norge, og så det er det som er med den mattrygghet av det vi skal være på. Vi kan ikke konkurrere med andre lander på pris. Vi må legge til rette, så vi viser, og vi gjør det som er bedre enn alle andre, slik at mattrygghet og matsikkerhet og alt er der. Mm. Og det er det som er alt, at alt koster i Norge. Mm. Så vi får se, men det er... Er det en som får det til, så er det du? Jo, det er det håp, men... Du har energien til å gå på det, i hvert fall. Ja, han blir jo eldre. Så han stiller seg... Ja, de spørsmålene har stilt han ute før, og det var verdt, da var det jo bare å kjøre på. Ja. Men det er jo liksom hva han skal... Hva er det som driver deg, liksom? Hvorfor gidder du? Nei, det er et jæklig godt spørsmål, for det er... Mye er altså... Det er jo det at du produserer noe som folk er avhengig av. Ja. Og så er det jo dette her i drivkraften, er at det er den avvaren vi driver i Norge via tyr, og nå på kjøttfe, altså at vi avler for å få enda bedre biff, og mest mulig effektiv, utnyttet på norske ressurser. Mm. Så det er jo klart det er det som er liksom drivkraften med dette her, at vi gjør noe som er nyttig. Mm. Og leverte jo kjøtt ned på matfatet her, og den måten det var tatt imot ta befolkningen viser jo at det vi blir satt pris på, og du ser jo det at det er jo mer og mer der at det er dette her med den jobben som blir gjort og utnytting av ressurser, vi gir noe tilbake
Og det er jo det som er, at det er det som er drivkraften for så vidt, det er jo at er, du kan gi noe tilbake, og så gi dem tilbudet, som ikke er importert, men noe som er laget til her, som er liksom skapt noe i området. Mm. Det er artig å skape noe. Ja, det er det. Det er liksom også... Jeg merker at jeg har fått sånn dilla på å skape arbeidsplasser, ja. Ja. Å være med og klare å bidra der, og synes det er mer viktig enn lønnen min. Ja. Det er jo liksom, tenk hvis jeg en gang kunne hatt 100 arbeidsplasser, og at jeg kunne lagt til rette for at jeg kunne hatt 100 fine arbeidsplasser, da er det noe jeg er stolt av, tror jeg. Ja, ja, og det er jo det som er liksom også kunne skape noe da, og så få til noe, så gi noe tilbake på den måten der. Mm-hmm. Og det blir jo litt sånn som, det yrket jeg har, så er det jo, du blir jo sett på som en egentlig sånn utgiftspost fra mange, i at du er jo bare et sugerør ned i statskassa, som ikke gjør noe annet enn å sitte her og surve uten å bidra. Det kan du surve litt da, innom da. Jo, det er liten tvil om det er... Det er jo... Det hører deg da, når du ikke er fornøyd i hvert fall. Jo. Men det er jo alt handler om da, å skape noe for å gi noe tilbake, som er egentlig hele greia. Og det er jo... kommer du til Kanada, så er det jo liksom det yrket vårt, det er helt andre kretser du blir sett mer pris på, for så vidt da. Ja. Men du merker jo det i området her også, at... her blir du, folk begynner å se hvor viktig det er. Det er jo helt avgjørende. Med de, også hele Ringsaker kommune, er jo bygd opp rundt jordbruket, med Tino, Nordtura og alle arbeidsplasser. Mm. Så det er jo å kunne bidra og gi noe tilbake, som gjør at folk ser hva vi driver med, og liksom gi noe, ikke låse oss inn. I dag selger så mye av kjøttet vi leverer til Oslo, til restauranter, de vil jo ha ordentlige varer, så det er jo det... Det er det gøy. Jo, det er jo det. Men det hadde vært enda morsommere om de kunne vært levert ut i lokalt her, så faktisk folk her kunne kjøpt det. Hmm. Sånn avslutningsvis, det å drive selvstendig som du har drevet. Ja. Vi skal ha noen tips til noen folk, hvis det er noen som hører på noe og trenger en liten sånn vitaminsprøyte. Hva skal til for å lykkes, tenker du? Hva er viktig? Nei, det her viktige er jo å ha trua på dens driv med. Og så er det jo det, dessverre, han hadde jo ikke, får ikke til noe hvis han skal arbeide 8-4. Det er jo det som er hele greia. Det er jo sånn, om du har gravmaskin, eller om du, hva du har, utstyret, koster det samme. Om du arbeider 8-4 eller 8-6, så er det de timer ekstra som gjør at du faktisk kan gå rundt. Mm. Så det er jo å tro på det han har, og så liten gidda opp om morgenen. Hvis den ikke kommer på morgenen, så kan den glemme det. Da blir det ikke noe. Det er sikkert, ja. Tusen takk for besøket. Jo, bare hyggelig. Og riktig god jul videre. Takk, ligeså.